fungerer greit. Du kan jo si ifra, du, hvis det. Ja, vi har fått fiber her nå, så. Ja, det er faktisk det. Og i dag. Jeg tror det blir bare lettere sånn. Ja, jeg går og gjør det. du har kanskje litt sånn sjokolade. Har du spist... har du hentet deg i flyet? Skal være sjokolade her. Har du spist alt som er på fatene i Satan? Nei, skal vi se. Skal vi se, det kommer ikke noe utslag når du snakker. Skal vi se. Så folk hører meg ikke? Nei, akkurat nå så hører jeg deg ikke. Men det skal vi få fiksa. Du kan prøve å snakke nå? Ja, hører dere meg nå? Der, vet du. Oi, oi, oi. Det vil si at jeg har tatt en intro som ingen har hørt, da. Ja, det kan... Det her går så bra, Thomas. Fantastisk. Ok, så basically, jeg og Thomas spiller The Forest. Når jeg hostet streamen, så var det så mye lag at det var uholdbart. Så derfor... det kom en liten føl på handen min. Det ser vi sikkert ikke du. Jo, du ser det. Ja, det er fulen. Så søtt. Så ja, vi skal spille det her. Thomas er veldig flink til det, og jeg, selv om jeg nesten har spilt 100 timer, er ikke så veldig flink. Nei, fordi jeg har vært veldig pysått og nesten ikke gått gjennom noe hule eller noen ting. Ja, nå gir du folk veldig høye forventninger til meg da. Press. Ja. Men altså, du har jo rundet det opp til flere ganger da, så jo, da. Er det allerede åpnet. Har du ikke det? Jo, sikkert 20-25 ganger. Ja. Så, ja, men da var du pro. Jeg håper jeg kan litt rann i hvert fall. Yes. Jeg ser det en landsby bort på her. Ja. Her er det jo masse ting du kan hente, da. Ja. Sånn kannibaler og død og fordervelse. Ja, i hvert fall litt bensin og tøy og sånn. Ja. Og så, de er ikke så veldig glad i kannibalene, men du kan slå ned sånne ting som de stolpene her, og så får du litt hodeskaller. Vel, du ser vel hva jeg har gjort bortpå. Ja, det, oi. Der, ja. Jeg elsker å ødelegge for dem. Ja, men det er bare greit. Vi får bare takle dem når de kommer. Ja, de blir sur, sant? Ja, litt rann. I hvert fall hvis du tar det der, hva det heter? Ikke totempel, men sånn... Jeg kommer ikke på hva det heter. Ja, det merker de, i hvert fall. Ja. Sikkert noen som vet hva det er. Ja, skal vi se om jeg får tak i fuggeren her. Nei! Jeg skal ha fuggeren. Takk. Enda en fuggeren. Nice. Oh,
en colaboks. Tar litt fjær. Men oi. Nå får jeg masse fugler der. Eller. Masse fugler. Men jeg lurer på om Oi. jeg lurer på om vi skal bare prøve å komme oss mot den her plassen som jeg snakket om. Ja. Det kan være koselig. Er det litt blåbær du kan spise? Da får du både vann og mat. Blåbær? Ja, det skal være kolvann og det her. Ok, det er ikke noe busk der til meg. Å ja, ok. Nei, men Jeg da. ser på streamen at du ser den, men Ja, men da går det. Det går sikkert bra. ja da. Skal vi se, jeg må bare. Jeg er bare litt sulten. Vi skal komme oss kjapt til. Vet du, vi kan jo ta bålet jeg har nå, så kan jeg steke litt mat her, så du slipper å gå helt sultne. Jeg har for så vidt en sjokoladebar, da. Ja, Jeg men tar og spiser den, ja. skal vi se. Jeg la på en kjøttbit her nå, så bare vent til den stekes, så kan du vel spise den. Ok. Vi bytta så at jeg streamer Marius. Jeg ser heller ikke noe kjøttbit, da. Nei, for den kommer fram når den er ferdig steka. Ah, ok, greit. Der. Der, vet du. Nydelig. Oh. Nam, nam, nam. Det smakte som fugl. Som fugl. Åh, jeg elsker kylling. Oh, yes. Skal vi se, jeg må bare. Jeg har satt. Det ble så sånn skyat, går det an å si det? Overskya. Det har vært så tåkete. Skodd, skudd, skodd. Skodd. Det er fullt av skodd. Skal vi se, der er fjellet. Da skal vi i motsatt retning. Oh. Så vi kan egentlig bare springe veien her. Så skal vi komme oss fram til den der Oh. the boat. Det bøt. Prøv å komme oss dit før det blir mørkt, i hvert fall. Ja, det har vært veldig, veldig kjekt. Ja, for det her spillet her er litt sånn litt mer uhyggelig på natta enn det er på dagen. Ja. Bitte Det er det. litt. Bitte litt, ja. Bitte litt. Det er en grunn til at når jeg har spilt det, så har jeg bodd på ei øy utfor øya, sånn at de ikke skulle ha tak i meg. Det. Helt til pølsemonstrene kom, da, selvfølgelig. Ja. Da var jeg ikke så trygg lenger. Ja, det er faktisk noen litt sånn. Oi, nå hører vi kannibalene. Ja, jeg hører noe. Her er det to stykker, men det er bare å gå forbi. De vet ikke hvem vi er ennå, så Ja. det er egentlig bare å gå forbi. Hvis vi begynner å Ok. springe, så springer de bare etter oss. Ok, jeg visste ikke at de ikke fulgte etter oss når vi bare liksom Ja, gikk den første. sånn som du ser, så kommer de etter oss, men de kommer ikke til å angripe. Er du sikker på det? Oi, what? Ja, men For det er bare å hogge dem drepe ned. dem. De så ekle ut. Eir! Get away from Hilde. Der, vet du. Nydelig. Skal vi se, da Tenner. popper vi litt medisin her, så. Ja, det kan kanskje være lurt. Å nei da, de angriper ikke Hilde. Bare se, de følger etter oss, men Ja. De var bare nysgjerrige. Ja. De gjør deg ingenting. Bare ta det med ro. Bare du ikke springer. Ja. Her er da plassen som jeg bruker å være. Og her er det litt støff som vi kan samle. Ja. Skal vi se. Er vi heldige nå, så er det litt sånn sjokolade og brus her. Det har vært fint. Det har vært veldig fint. Det er jo helg, så. Jo da, det er jo ja, søndag da, men vi sier at vi ikke Ja, spiste lørdagsgodt i går, så. det Nei. Jeg har ikke baka brownies, jeg lover. Nei, oi, nå fikk jeg nye klær. Oh. Skal vi se. Jeg fant en colaboks, Oi. altså noe vi kan sprenge. Ja. Oh, mer tau. Det kan vi få tak i ganske fort, egentlig. Jeg skal bare samle litt Ok. leaves. Skal vi se. Sånn, her var det litt. Løv. Oh, her var det òg mer tøy.
Så tar jeg bare alt av det som er nedi Yep. kofjert. Vi deler ikke inventariet, gjør vi det? Nei. Nei. Så hvis du får tak i noe og ikke jeg, så har jeg rett og så må slett jeg ikke dele. Det. Okay. Du kan hente ting flere ganger, da. Det går an. Så Det er jo kjekt. Ja, i teorien, hvis jeg ikke har turt å gå ned i hula, men det har du, så kunne jeg stått og ventet på at du har hentet to ganger. Det hørtes veldig realistisk ut, Thomas. Ja. Thomas er for redd for å gå ned i hulen, men Hilde derimot. Oh, yes. Oh, Hilde er en boss. Mm. Hei, Huxleia, forresten. Velkommen. Hello. Her er vel bilder og greier. Ja. Nice. Så kan vi nå ta bare det som er her. Fikk jeg en ball. Det vil jeg ikke ha. Hurra. Akkurat det du ønsket deg, sant? Ja. Oi, her var sjokolade også. Sjokolade? Ja, for jeg er så glad i plassen her, for her bruker det å komme skildpadda opp av sjøen. Mm. Så det er så greit. Ja, det er veldig, veldig jeft. Mm. Det kommer skildpadde. Ja, jeg tar en skildpadde her. Jeg føler meg alltid så slem når jeg dreper dem, da. Ja, ja, det er litt sånn groteskt akkurat det med skildpadden. Ja. Nå må du liksom slå dem så mange ganger. Ja, du må treffe hodet i hvert fall, så... Ja, ja. Men jeg fikk det en veldig grei teknikk på det etter hvert, da. Ja. Med spydet, hvor jeg faktisk fikk det å one-shot dem. Så da følte jeg meg ikke like slem lenger. Gjør det litt humant, ja. Mhm. Sånn. Og så rester dem på høyet når de er døde, bare... Hallo, hva du gjør, liksom? Det er sånn nei og nei og nei. Ja. Skikkelig skuffa. Skal vi se, jeg bare svømmer over til båten. Ja, jeg følger etter deg. Ja. Og håper det ikke kommer noe høy. Ja, men... Men har jeg enda til gode å bli angrepet av en høy i det spillet her, egentlig? Ja. Nei, altså, det skal litt til. For at det skjer sånn... Med en gang, i hvert fall. Mhm. Sånn. Missing står det på en melkekartong her. Oh, yes. Alkohol er fullt av, skal vi se. Da får du drekke litt. Her er det veldig mye å se på. Oh, yes. Har vi sjokolade i hylla? Japp. Bildet av noen tentakelmonster og greier. Det er bildet av Nivers, noen kroner fra mor som ligger... Ivers? Er det det han heter? Det har du ikke hørt den sangen der. Et billet og en Ivers. Noen kroner fra Amor. Nei. Aldri hørt. Den må du høre. Sendte det tøy bort på her. Mm. Men jeg har fullt av tøy etter campen. Ja, jeg går. Skal vi se. Da kan vi egentlig bare... Skal vi prøve å få satt oss opp et lite sånn... lite beskyttelsescamp. Ja. Så vi kan så det er her du bruker å bo også? Ja, jeg skal vise deg noe tøft etterpå. Skal vi se her nå. Når vi kommer bort til den der lille innsjøen, eller elva, eller dammen, eller... Ok. Hva enn du kaller det. Skal vi se. Rett inn her. Jeg er litt sånn kjedelig akkurat på fronten der. Det... Litt sånn lite kreativ noen gang, men det er så fin plass å være akkurat her. Ok. Vel, jeg har ikke vært og bodd her før, så jeg kan bare holde meg til kysten. Ja. På de fine øyene og sånn, så... Åh, det er så rart det her, for på den andre CV-en min, så er alle trærne i området her fjernet, så det er helt sånn åpen... åpen plass. Ja. Skal vi se... Jeg skal bare spise litt her. Det første er... Sant det. Sult er en ting. Ja, det er en... Oi, skal vi se. Der er du, ja. Jeg ble litt redd. Jeg skal bare bygge en sånn drying rack, som gjør at vi kan tørke kjøttet. Ja, det er veldig kjekt. Så kan vi bare... Skal jeg begynne å hogge tre, eller noe sånt? Ja, det kan du egentlig bare gjøre. Ja.
Det kom en lyd. Jeg har vært skremt. Det var liksom bygd ferdig på det dere, hva det heter? Drying rack. Drying rack. Tørkestativ. Tørkestativ, ja. Ja, men det er viktig. Skal vi se, prøve å lokalisere meg noe som, ok. Her er noe hula i hvert fall. Fan. Ja, du vil kanskje være med i hula etterpå? Ja, helst. Ja. Eller, jeg vet, ja, jeg har ikke lyst egentlig, men jeg tror at det kan være interessant. Du må. Ja. Skal vi se. Jeg skal bare ta oss og lage den der som vi skal bygge etter, så kan vi egentlig bare begynne å bygge med en gang. Ja. Så jeg skal bare hogge ned trær, for det sto litt i veien. Fordi det vi egentlig kan gjøre etterpå, at vi kan spise oss mett og drikke oss tørst. Nei. Drikke oss tørst? Drikke oss utørst. Ja. Og så kan vi gå ned i hula som er... Oi, Ilde! Åh, okay. Åh, jeg vil ikke ha et tre i hodet. Jeg vet hva som skjer da. Det er ikke helt... Da flyger man. Ja. Skal vi se. Jeg skal bare bygge en ting til før vi drar. Skal vi se. Der er du. Skal vi se. Sett den her. Jeg må ha sticks. Vi må ha sticks. Sticks. Ok, det kommer tre, bare så du vet. Ja. Sånn. Oi. We got it. Skal vi se. Se hva det får legge ned ting. Sånn. Så kan vi egentlig bare... Ja, vi kan egentlig bare legge det her. Vi kan gå ned i hula nå. Ja. Så blir det litt lettere for oss. Jeg vil bare spise en sjokolade først. Ja. Mot meg opp. Sjokolade og brus. Å, oh, yes. Jeg vil også ta frem den pitte lille øksa mi. Det du som kan vi gjøre... kaller for Gjertrud. Det du kan gjøre da før du går ned, at du går inn på inventoren din og kombiner en cloth med øksa. Hvis jeg combine. Hva gjør alle dager? Ok, hva det gjorde med den? Når du kommer ned nå, så kan du holde inn L, og da tenner du på øksa di. Kult! Skal vi se. Det som er ned her er litt sånn skummelt. Vel, ja. Så jeg skal bare se hvor de står hen. Oi, nå så jeg jo ingenting her. Skal vi se. Jeg hører ingenting, så... Er dere her? Ja, de er her. Jeg er her i alle fall. De er her veldig. Å, oh, nei. Men jeg må se om de er rett under tauet, eller om de... Fordi vi kan bare... Ja, heisan. Her kommer jeg, ja. Jeg hører nå. Skal jeg bare fortsette å gå ned, eller? Ja, du stopper bare meg uansett. Å, oh, ja. Skal vi se. Babyene er rett under her. Skal vi se. Å, oh, nei. Jeg liker ikke babyene. Og så er det en sånn... Nå går du... Ja, skal vi se. Ok. Jeg går ikke lenger ned. Skal vi se. Jeg kan gå ned først. Å, oh, den... Ja, det er en sånn spider... Jeg vil se. Jeg skal springe. Jeg springer. Oi, det ble jeg slått med en gang jeg kom ned. Nei, nå slutter du. Nå tåler jeg ikke mer slag. Kom igjen, spring etter Thomas. Sånn, der kommer jeg vekk. Vel, den står rett under meg. Ja, skal vi se. Jeg skal bare ta en medisin her så at jeg ikke dør. Ja. Og så skal jeg tenke på øksa mi så at du ser hvor jeg står hen. Så kan du egentlig bare komme springende til meg med en gang. Jeg ser deg, men... ok. Jeg må. Ja, og så bare kjapt da og spring til meg. Fantastisk utsikt. Utsikt jeg har her nå. Han har gått... Spideren har gått vekk. Så bare spring.
gått vekk, så han sto jo rett att med meg. Ja, men han sto rett under tauet i stad, vet Uff. du. Sånn. Ja, men det her blir bra. Det er bare å komme Hvor du er hen, bare kom, Thomas? kom. Å ja, du er der oppe, ok, Ja. greit. Sånn Jeg du... trodde du sprang andre veien her, så. Ja. Skal vi se. Det var veldig mye føtter her, da. Skal vi se. Bare ta alt som er her først. Så skal vi manne oss opp til å springe til den andre siden etterpå. Jeg har ikke lyst til å være mann. Du har ikke lyst til å være. Skal vi se. Jeg skal gjøre en ting som gjør at vi manner oss opp. Ok. Skal vi se. Jeg liker at navnet ditt bløler ut over hodet når jeg står såpass nært. Skal vi se. Kan jeg sette den her en plass? Skal du sette ned den musikktingen? Ja, for akkurat den sangen her jeg har nå, skal vi se. Can I put it down somewhere, please? Får springe med den i handen da, vet du. Skal vi se. Jeg må ha på lyd da, på musikk for det. Sånn, ja. Det kan være lurt. Nei, jeg får ikke lov til å sette den her en plass. Den ene armen har rørt på seg. Ok, jeg skal bare gå litt ned og se om det står en stol eller noe sånt jeg kan sette den her på. Vi får bygge en stol. Se, der er stormonstret i hvert fall. Men du kan dessverre ikke ta oss, du. Så jeg kan egentlig bare tenne på han. Så kan, ja. Kan vi få fjerne han med en gang. Ho, er det ikke det? Jo, det... Du må jo ikke... shit! Den bare poppet opp for meg. Skal vi se. Ja, høy, høy! Den kommer mot meg. Det går bra. Oi! Ok! Stop it! Sånn ja, så står du der, så skal jeg tenne på en gang til. Herlighet. Jeg skvatt litt, han har aldri kommet så høyt før, men... Nå gikk han sin vei, da. Shit, han kan hoppe. Eller hun, mener jeg. Så, hun må dø snart, skal vi se. Slutt å springe. Kom igjen. Come on. Nå er hun redd, så nå går hun. Da får du springe etter, da, vet du, Thomas. Men vi skal faktisk springe over til den andre siden, nå. Oi, der kom shit. Du. Nå må jeg bare spise en medisin, altså. Babyhag. Sånn, der holdt jeg på å dø. Nei. Der døde jeg faktisk. Ok, jeg slo den med øksa. Kan jeg gjenoppleve deg? Ja, det skal gå an. Sånn, ja. Takk, takk. Den, og den er her ennå, altså. Bare så du er klar over det. Ja, oi. Skal vi se. Tenk på øksa hvis jeg ser noen ting. Medisin må jeg ha. Jeg tror vi skal vente til vi får litt bedre våpen. Kanskje det. Og så... Men vi må likevel komme oss ut herifra, da. Ja. Da kan vi springe. Åh, ikke springe fra meg, Thomas. Hvis du er ready to run. For alltid. Åh, nå kommer hun. Nå kommer hun. Åh, hun kaster babyen på oss. Skal vi se, vi må egentlig bare springe, så hvis du bare følger med. Hoppla. Forget me. Det ble slått en gang. Det går bra. Vi skal opp tauet, sant? Nei, vi skal bare... Du sa jo at vi ikke var klar. Shit! Motsatt vei. Jeg klatret opp, jeg. Hun tok meg faktisk litt. Skal vi se.
kan bare ta litt medisin så jeg ser noen ting. Skal vi se. Ser du meg nå? Vent, ja. Ja, så vidt. Men jeg ser ikke hvor hun flotte. Jo, jeg ser hun. Skal vi se, jeg skal tenne på det der Hun er vel akkurat der jeg. Ok, jeg venter til hun kanskje går litt lengre borti. Ja. Jeg har nesten ikke noe helse igjen, så. Du kan trykke på I og så ta en sånn Å ja, med. kan jeg heal? Nei, jeg kan ikke heal når jeg er i tauet. Jeg kommer ikke inn i inventoret mitt, liksom. Ok, skal vi se her nå. Nå er hun rett under meg. Skal vi se, her er noen baby i hvert fall. Du har ikke noen molotov å kaste på henne. Det kan jeg nå ordne, da. Skal vi se, jeg skal ordne det. Prøv å få tatt henne med molotovs. Eventuelt så springer hun etter deg, og så kan jeg springe dit jeg skal. Hei sann, pizzagutt. Hallo, Skal vi se. pizzagutt. Håper du hører i dag. Skal vi se. Hvor er hun hen, da? Jeg må tenne på henne her først. Skal vi se, hun er rett under tauet, mer eller mindre. Ja, det er helt kullsvart til meg, så. Å. Å, Gud, jeg ser det. Jeg ble litt tatt Å. på senga her nå. Uff da. Skal vi se. Jeg bare kom meg litt unna her. Nå er jeg Hun borte. springer som en gærning rett under meg, så hun er tydeligvis sint. Ja, jeg tror det. Skal jeg prøve å springe? Ja, bare prøv å springe til meg. Det er godt mulig jeg blir drept nå. Just have to try. Hun står akkurat der jeg skal springe nå. Ja, men hun rekker ikke å skade deg hvis du bare springer kjapt nok. Sånn ja, det er bra. Nydelig. Her så kan du ikke komme forbi uansett, så her er vi safe. Ja. Ok, men da må jeg heale meg sjøl. Ja, jeg healer meg sjøl, så derfor så har jeg jo drukket brus, men Skal ja. vi se, jeg skal bare se om det er noe brightness her jeg kan skru på. Ja, det skal være noe sånn for hule og sånn. Sånn. Wall and day brightness, og så er det cave and night brightness. Ja, jeg skrudde på den på maks nå. Ja. For Twitch gjør alltid ting litt mørkere. Og så gjør også YouTube ting mørkere igjen, så Ja, nå ble det derfor. mye bedre. Ja. Så jeg bruker alltid å skru opp brightnessen ganske brukbart. Skal vi se sånn. Tenner jeg Hva på den her, så slags vidt. koselige ting er borti her, da? Akkurat nå så er vi ganske safe, i hvert fall for nå. Nå Okay. skal vi ved å hente litt utstyr. Okay. Skal vi se. Her har det vært før, tror jeg. Oh, shit. Her er det bare vanlige sånne kannibaler, så jeg må bare ta. Bare bleikfisa. Ja, pingla. Pingla. Akkurat som meg. Nei, vi er tøffe, Hilde. Vi er sjefene. Ok, han er død. Skal vi se. Her, veit du. Her. Jeg hørte en skummel lyd igjen. Her kan vi bare slide ned, hold in shift, så drar du fort Skift. nedover. Ja. Oh! Det visste jeg heller ikke om. Som sagt, jeg har bare spilt det her i 99 timer, så Ja, nei, det Ja, men det er masse som kommer i den tusen, nei, hundrede timen, så. ja, tydeligvis. Sånn. Se bortover her, har vi mye gøy. Oh.
Sånn. Her har du noe du kanskje er litt glad i. Bøker. Det her, skal vi se. Jeg fant sprengstoff. Oh, øks! Masse brus og. Ja, det er bra. Det som er fint med det her, er at masse av det her spawner på nytt. Ja. Så når vi trenger brus og sånn, så kan vi egentlig bare Og tau og dyn... Det er jo kjempemasse dynamitt her, jo. Piler. Nice. Medisin, da. Så det er mildt sagt snedig å være å ha base her. Ja, det kan jeg tro. Jeg tok på meg noe rød maling, tror jeg. Ja. Da tar ikke de kannibalene oss. Oh, nice. Jeg fant jo en malerkost. Ja. Ja, nå var du pen. Jo, takk. Du har malt litt skjevt rundt øynene, da, men det går bra. Ja, men det jeg har prøvd. Jeg prøvd så godt jeg kan. Ja. Skal vi se. Jeg skal bare vise deg. Ja, du har sikkert gjort det her før, da, men det er litt gøy. Sånn. Oh. Oi. Oh, shit! Du sprenger faktisk stein nå. Hallo, Hauk. Velkommen skal du være. Det er bra at du glemte at vi skulle streame, fordi at det første sånn halvtimen til streamen var veldig hakkete og veldig frustrerende. Ja. Så det går egentlig bra, ja. Ja. Det går helt fint at du ikke fikk med deg det. Det går bra. Så nå har vi mye Stakkars bedre folkene øks. som fikk det med seg. Men vi fikk fiksa det, så det går bra. Jepp. Så nå er det Thomas som streamer, Are you ready to go up again? da. Ja. Oh, det går jo ganske fort når du tar skift oppover òg. Du kan nesten stirre på rumpa di mens Ja. du går oppover. Det er jo flott. Jeg var jo en kjekk ung mann i spillet, var ikke det? Ja. Ja. Skjeggete var du òg. The game new. New I gotten beard in real life. Oh yes. Men nå er egentlig vi ganske utrusta, vi. For nå har vi dynamitt, så vi kan sprenge litt trær, så at liksom fem trær detter ned samtidig. Og Nice. så det er ganske snedig. Og så øksa her er jo mye bedre da enn Ja, den andre. jeg kan jo for så vidt bruke den øksa. Jeg trenger ikke å bruke den lille pesseøksa lenger. Nei, nå er det skikkelig øks. Oh yes. Skal vi se. Skal vi se. Tar med han. Ta en Du liten tar tur. med han, ja. Ta en Så liten tur. koselig, da. Skal vi se. Nå må jeg bare passe på sånn at jeg ikke Sånn at jeg ikke mister Jeg er veldig flink på å bli desorientert her. Ja, ok. Skal vi se. Her gikk vi ned hula. Ja, vi kom herifra. Ja. Skal vi se. Oi. Sitter fast i en stol. Så vi kom her, og så gikk vi den veien. Ja. Then we can go back home. Eller vi har ikke noe hjem Home, ennå, home. men Nei, vi har vel egentlig ikke det, da. Vi har en plass, vi har høgd noe tre. Ja. Ja, men Det er det nærmeste vi kommer hjem. det er greit, det, er ikke det? Ja. Så nå kan jeg egentlig bare Må... springe rett til tauget. Ja. Vi skal ikke prøve å sprenge hun tentakel-Bertha, altså. Skal vi se hvor mye jeg ser her nå, da. Jeg tror vi kan springe til tauget først, og så bare klatrer vi opp her, og så kan vi lage oss en plass å sove, sånn at vi får lagra spillet først. Ja, det kan være greit. Det kan være meget greit. Jeg hater babyer. Hallo, Tristan. Hallo. Jeg hater babyer. Det er kanskje ikke så lurt å si liksom, når man jobber i barnehage og greier, men ja. Hadde kannibalbabyer i hvert fall, Jeg eller hater kannibalbabyer. Ja.
Nei, men Ja. det skjønner jeg meget godt. Uff. Er det dag ennå? Ja, det ser sånn ut. Ja, da har vi vært igjennom første hula, Hilde. Har vi overlevd mer eller mindre da? Ja. Da, begynner å få teken nå. Ah. Ja, Skal vi jeg se. fant ei øgle som sto i ro, men med en gang jeg begynte å slå etter den, så begynte den å springe. Så jeg skal bare fjerne det her greiene her. Sånn. Samle det her litt. Jeg har ennå noe kjøtt som er edible. Ja. Skal vi se, det her har kanskje ikke blitt spiselig enda. Nei. Nei, men jeg kan henge opp de edible greiene. Eller skal vi brenne dem på bålet, tenkte jeg Hvis det er edible, så kan du spise det. Men jeg skal sette å si. Ja, men det er ikke det rått ennå, så vi trenger bål. Skal vi se. Sånn, hører du det der? Hvor jeg skal sette fire piten han? Skal jeg bare sette det her, eller? Ja. Føler meg så mye mer episk når det blir sånn her kul musikk. Det er den vi skulle ha hatt i hula. Da har vi klart å ta tentakkeldama. Ja, det var det jeg skulle sette på, så, men jeg fant ingen plass jeg kunne sette den. Ja. Nei. Det er så fantastisk, den låta der, altså. Oh yes. Ikke så veldig fantastisk når du har hørt den i et kvarter, men Nei. sånn. Hvordan er det jeg får bort lighteren? Du kan bare trykke på L. L var det selvfølgelig. Skal vi se. Da skal vi ordne litt saker her. Sånn. Nei, det er ikke der. Hello? Hvor var du? Hvor var? Hvor var det jeg ville ha? Der var det jeg ville ha. Ah, så vakkert. Jo, takk. Skal vi se sånn. Sånn. Og sånn. Vent da. Der. Oh, shit. Ah, ja. Sånn. Og så. Sånn. Da går den Jeg vet ikke helt hvordan veien går. Sånn. Fint sånn inngangsparti, skal jeg si. Ja. Med sånn stor dør. Nice. Bare hogge litt mer trær. Det er litt sånn hogge tre-simulator det her noen gang. Det er absolutt det. For du trenger så mye trær noen gang. Kom igjen. Kom igjen. Der, vet du. Sånn. Oi, hei, Sande, spinna. Så lenge det ikke flyr opp i lufta, så går det greit. Ja, det har skjedd noen gang det òg. Trær plutselig bare blir en space rocket, og så er det bare å si Ja. ha det. Ikke sant? Se. Der, vet du. Så jeg har også blitt truffet av et tre som var på vei ned, og så ble jeg til en rakett. Så Ja. det var ganske gøy. Jeg tror Jeg ikke det. døde overraskende ikke, da. Nei, det er jo som regel det du gjør, men Ja. Jeg tror jeg hadde maks flaks, liksom, så jeg tror ikke det er så godt å bli truffet av et tre, nei. nei, i alle fall ikke når du blir slengt sånn 100 meter opp i lufta. Og så døde du ikke når du datt ned? Nei. Jeg var sånn nesten. Ja. Men ja. Det er litt Kanskje det var for fantastisk, at jeg landa på ei strand, så det var liksom litt sånn mjuk landing, kanskje. Vet ikke. da. Ja.
Skal vi se, her var det masse trær, så da skal jeg ta en sånn god gammeldags dynamitt. Da skal jeg holde meg unna. Se, sånn. Så kaster vi den der. Fikk jeg mange trær der da? 1, 2, 3, 4, 5, 3, 4, 5! Åh, fantastisk! Der. Bare å begynne å dreie det med seg hjem, tenkte han seg. Det var litt sånn problemer med streamen i stad, så vi bare bytta vinkel. Japp. Der var veggene ferdig. Sånn, og så skal vi ha en plattform. Plattform. Skal vi ha... Plattform? Trenger kanskje ikke så vanvittig stor, da. Nei. Bare så at vi får et hus utpå her, for eksempel. Ja, det kunne jeg vært greit, det. Det blir litt træ uansett, men... Ja, ja. Men det er så greit å ha det ut på vannet her, for da kan ikke dere kannibalene komme. Nei. Bare pølsemonstre. Men det tror jeg ikke spåner de første, hva, 50 dagene eller noe sånt? Kannibalene, tenker du? Nei, pølsemonstre. Åja. Nei, de kommer litt senere. Ja. Bortsett fra hula da, sånn som nå. Ja. Nei, det stemmer ikke, Tristan. Nei, vi er ikke kjæreste. Jeg er sånn 100 år gamlere enn Thomas, så det har vært litt rart. Ja, og så min kjæreste heter da Andrea. Japp. Yep. Så, men jeg skjønner at det lures når jeg heter Thomas og Hilde, ja. Ja, vi har vel hørt den der ganske mange ganger, for å si det sånn. Ja. Sånn i gode gamle Sioko-dager. Oh yes. Oh yes. Det passer egentlig ganske bra. Det har jo ingenting med deg å gjøre navnet mitt, så... Nei. Vi kommer til og med fra samme plass, sånn her eller mindre, så... Ja. Så det er litt sånn enda mer sånn rart. Nei, jeg visste jo ikke hva Sioko var når jeg laget navnet mitt, så... Nei. Skal vi se. Jeg tror jeg skal sprenge litt mer trær her. Det går ganske radig unna, da. Jeg og Adexio, vi er venner ennå, ja. Vi er ikke uvenner, for å si det sånn. Det er jo en hyggelig kar. Oh, yes. Sånn. Der skal... Det blir en fin plattform, det her. Oh, shit. Oi, oi, sånn. Oi! Jeg kan ha blitt truffet over tre der. Ja, det så litt sånn ut. Du fløy ikke, i det minste. Nei. Så det var jo bra. Sånn. Da det går ganske fort, det her. Faktisk. Ja. Plattformen, og så setter vi bare et hus oppå der igjen. Yes. Det er veldig greit når man liksom kan spreng treene i stedet for å høgge ned hvert eneste et. Ja, det tar litt tid. Ja. Ja, herlighet. Jeg vet ikke hvor mange dager jeg brukte å ordne huset mitt. Jeg ordnet et gigantisk hus, da. Ja, det er litt gøy. Jeg er nesten litt stolt over det. Det er litt gøy da, når du liksom skal prøve å ordne et sånt kjempefint hus, og så bare, ja, 2000 logs, ja. Da... Ja, ja. Ikke blir det så fint heller, for jeg synes denne byggefunksjonen er litt ræva i det spillet her til tider. Ja. Sånne taket, for eksempel, irriterer meg. For det er liksom... Det er en sprekk der. Sånn trekantet sprekk. Som du ikke kan gjøre noe med. Og så der de to takplatene møtes på et vis, så er det gigantisk sprekka. Så det, ja, det ser ikke helt bra ut. Men, men. Den er kjekk å ha. Så kan jeg bare kjøre logsen inn. Ja. Bare ha litt sticks, for det var jeg plutselig tom for.
Ja, jeg kan bidra med mine nye sticks. Skal vi se. Har du gjort mye av storyen før? Sånn, ferdig. Nei. Jeg har vært i ei hule. Hvordan hule var det, da? Nei, det var feil knapp. Jeg husker ikke helt hvordan hula det var engang. Nei, det er For å litt være helt hula. ærlig. Men jeg tror ikke det egentlig var noe mye sånn der story greia der. Jeg begynte å gå ned litt på den der hula som er rett ved den store gropa. Så jeg så et eller annet som så ut som et helikopter eller et eller annet, jeg vet ikke helt. Oh, her var det en båt liggende. Skal vi se, jeg kjører bare dem her. For da er vel plattformen ferdig. Tror jeg. Sånn. Sånn. Oi! Kan vi til og med gå Fantastisk. på den? Skal vi se hvis jeg har gjort mine kalkulasjoner riktig her nå, så skal det her gå fint, det. Ok. Skal vi se. Hvorfor jeg ikke får Adexio med meg og spiller for oss? Det har vært veldig artig å ha han med òg. Men Thomas spurte om jeg hadde lyst til å spille i lag med han, og da valgte jeg å si ja. Er litt hyggelig jeg òg, da, så Ja, han er faktisk ganske hyggelig, så ja. Var det noe mer tre som lå nede her, da? Fant to stemmer. Skal vi se. Jeg kan sprenge litt. Ja. Nå har jeg det så koselig at jeg glemmer litt at det er kannibaler i det spillet her. Ja, det er heldigvis dag her nå, så. Ja. Oh, shit. Sånn, prøv å ikke få noen i hodet her. Ja. Det kan være lurt, det. Skal vi se hvordan den drege tingen her var den. Oi, oi, oi. Sånn, nå får vi masse trær her. Brum, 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 brum. Sånn. Får vi bygd oss et hus. Det blir koselig. Thomas og Hildehuset. Oh, yes. Se, der var det fullt. Yep. Skal se, vi skulle egentlig bygd oss enda en sånn, vet du. Vi ser der venn, skal vi. Sånn. Jeg skal velge den andre øksa. 207 trenger vi, ja. Ja. Her kom vi dit der det begynner å bli litt trær som trengs. Jeg har ikke en eneste pinne, sånn. Sånn. Vi trenger bare én pinne til. En pinne. Én pinne. One pin. One pin. There we go. Ah. Ok. Sånn. Skal jeg ta den som er full, da? Ja, så kan jeg bare fylle opp den siste her. Skal vi se, blir det mange som blir med der da? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Skal vi Dit se. skulle vi. Her var det masse trær. Sånn. Åh, det er så gøy når man har Oh, shit. Det er så gøy når man har Dynamitt? fått Hæ? Det er så gøy når man har dynamitt. Ja, det òg, men Ja. det er så artig det der Har du prøvd å lage sånn ziplines før?
Ja, det har jeg faktisk. Fordi du kan jo sende sånne logs med ziplines, vet du. Oh. Skal vi Du kan se. det. Ja. Så det kunne jeg egentlig bare laga med en gang. For det blir litt lettere for oss. Skal vi se. Hvis jeg setter ziplinen skal vi se. Hvor var det du var da? Det var vel innpå her. Det er også opp hit. Der, ja. Skal vi se. Så setter ziplinen helt tatt med huset. Sånn. Og så kan jeg ta meg en liten gåtur. Oppi her. Her det er veldig mye trær. Sånn her cirka. Sånn. Skal se, har du tau på deg, du? Ja. Hvis du bare kan ta det ziplinen der og sette på tre tau. Jeg er på vei. Så. Og så må vi ha 10 trær. Sånn. Sånn. Det er fantastisk fort hvor bygginga går, så når vi gjør den taktikken her. Skal vi se. Det kan jeg tro. You will understand when it's done. Oi, Hilde. Hva du gjør, Thomas? Jeg hogga ikke i din retning, vet du, men det var tre som sto i veien, så den trilla liksom over til deg. Skyld på treet, ja. Det var ikke meninga. Det her skal jeg aldri glemme. Når du minst venter det, så blir det å ramle et tre på deg. Ja. Det er karma, vet du. Oh, yes. Sånn. Det er egentlig bare greit. Så kan du bare stå her og se, så skal du få se noe skikkelig tøft. Okay. Sånn. And look at this. Skal vi se. Oh. Herlighet, så kult. Så nå er ziplinen rett att med der vi bygger. Så da går den bare og sender nedover. Å, det likte jeg. For her er det veldig, veldig mye trær. Yep. Der fikk jeg nesten mitt eget tre i hodet òg. Karma kalles det. Ja. Ja. Sånn. Det er litt skummelt når vi begge to driver og hogger tre samtidig. Ja. Oi, shit. Ja, hvis du gjør det Ble for litt for raskt. Ja. Skal vi se. Skal jeg bare sende meg, så skal jeg sende meg sjøl nedover òg. Sånn. Det kommer noen tømmerstokker etter det. Håper det går bra. Det går bra. Du tar ikke skade av dem når de lander. Så Ok. det er veldig fint. Sånn. For kannibalene kan ikke være med zipline, kan de det? Nei. Heldigvis. Nei. Se for deg hvor skummelt det har vært at du har stått ved siden av Zipline på natta, sånn, så har du plutselig sett en sånn her kannibal bare komme slidende ned sånn. Oh, det har vært så creepy. Da har jeg mest sannsynlig bare slutta å spille, tror jeg. Ja, samtidig som han har hyla og sånn. Sånn attacking-modus. Oh, shit. Oh, rett inn i veggen. Sånn har vi fått snart 40 allerede her. Sånn, skal vi se. Jeg kan gå opp og sprenge litt, og så kan jeg bare sende det kjapt ned. Se.
Nå blir det litt mørkt her òg, men Ja. jeg blir sliten av og til. Av å springe. Ja, det er tungt for gamle folk. Begynner å bli gammel jeg òg nå. Begynner å få panikk snart. Ja. Ett sifra tall til jeg blir 30. Jeg tenkte å si, er du så gammel? Jeg ble 21 i februar. Å ja. Sånn. Nå kommer det litt ned her. Ja. Skal jeg tenne på øksa mi her, så jeg kan se noen ting? Ja, så søtt. Sånn. Men du skal ikke klage, da. For til meg så er det bare sånn 2 år til jeg blir 30, da. Ja. Eller ikke det engang, faktisk. Det er faktisk under 2 år. Ja, nei, jeg husker den tida jeg satt på TG, var 15-16. Oh, yes. Skal vi se hvor vårt da Jeg har sipplein. Masse rare bilder fra den tida. Ja, vi satt og så gjennom noen bilder i stad som var litt Ja. Uff. Jeg ser ingenting. Hvor er sipplinen? Nei, jeg tenner på faktisk et bål nå. Bare sånn at Nei, søren, jeg har hengt opp alt kjøttet. Der er sipplinen. Skal vi se. Sånn. Jeg hører et eller annet. Kannibaler eller zipline? Jeg vet ikke helt. Nei, det er fuglene. Det er fugler på vannet. Ja, det kan hende. Jeg vil ikke steke det hersens foten. Jeg vil steke kjøttet. Skal vi se, jeg kommer ned, så kan vi prøve å få sovet litt. Ja. Skal vi se. Hvis vi lager en sånn midlertidig shelter. Oi, nå er det zombier her. Eller Jeg hører dem. Au, de er på utsida her. Det er 3 i alle fall. Skal vi se. Jeg har ikke lukka Jeg skal bare lukke. Oi. La meg ødelegge min egen vegg, ja. Hvis jeg lukker her, og så har vi én innafor. Slutt. Oi, der ble det Oi. Håper han drukner. Ja, han kommer til å gjøre det. Har du noen sticks, du? Par. Ja. Så kan vi sove her, hvis du bare holder innsett. Så slipper vi natta. Oh, yes. Sånn. Ble det plutselig dag igjen. Og var det bare et sånn midlertidig shelter du ordna? Ja. Bare så vi fikk sove. I see. Se, her var det litt tre. Jeg fikk ikke tid til å spise den maten min, så jeg tror jeg prøver å steke den på nytt igjen. Ja. Det skal vel være tørt på dere drying racket òg nå, tror jeg. Det virka ikke tørt. Skal vi se, da. For da kan du bare holde inn E og så spise det. Oi, la meg slå med kjøttet. Skal vi se. Jeg kuppa det i stedet for å spise det. Sånn var det. Det ligger kjøtt på bålet her, da. Hvis du vil spise det. Oi, hva blir jeg skada av? Jeg vet ikke. OK. Jeg tok og spiste kjøttet. Du var for treg. Skal vi se. Har det ikke blitt tørt ennå? Dried meat, jo, der, ja. Eat sånn. Skal vi se, mangler vi mye trær nå? Rundt 40. 46 trær. Skal vi se, sånn. Bare hogge litt, da. Jepp. Skal vi se. Jeg drepte ei øgle. Skal jeg tørke foten? Det går an, men vi tar Det er vel ikke noe vits i. Nei, vi tar på en måte skade når vi spiser det, så. Ja. Sanityen vår blir vel ikke helt bra. Nei.
Skal vi se sånn. Bare ogne alt av trær som er. Tristan, jeg legger ikke til folk som mods, som jeg ikke kjenner. Det er litt sånn, litt risky. Selv om du helt sikkert er en hyggelig, hyggelig kar. Ja. Ja. Jeg tror ikke Thomas er mod den gang. Nei. Men han kjenner jeg nå, for så vidt da. Men... Jeg er ikke så veldig aktiv på Twitch, da, så jeg vet ikke hvor, hvor mye det har betydd. Asch! Kanskje? Ting kan bli ødelagt av tre. Ja. Hva som ble ødelagt? Zipline våres. Åja. Oh, ah, ja. Det spiller ikke så mye rolle. Sorry. Akkurat. Det zipline var egentlig mest for å vise, for det er sånn, det er så snedig å ha når vi er tom for trær i området her. Ja. Men jeg savner den allerede. Altså. Den er jo veldig gøy, da. Ja, det var det. Så kommer jeg å ødelegge den. Snus. Ja. Men det går bra. Vi får til å lage en til. Ja da. Men så nei, Hilde. Jeg har glemt hvordan jeg lager det. Da får vi ikke... Å oh, nei! Det var den eneste zipline vi kom til å få. Jeg tror det går bra. Ja, jeg tror det går bra. Sånn. Making the house. Oh yes. Ikke bare... så mange igjen nå. Nei, det går rad i det her. Åh, oh, yes. Åh, det var så rart å streame igjen. Altså... Uh-huh. Eller være med på stream da, for det var... Det var 4 år siden sist jeg gjorde noe sånn... Spesielt. Ja. Ja, for du... Men du tok vel å streame på YouTube et par ganger? For ikke så lenge siden. Ja. Det husker jeg feil. Ja. Det var en sånn protest, tror jeg. Ja, det var i slutten av fjoråret. For det var... Men det var litt sånn... Det var sammen med noen kompiser som vi bare spilte sånn helt vanlig. Så det var på en måte ikke noe sånn... Veldig mye interaksjon med chat eller... Noen Nei. Ting, egentlig. Så det var bare som å spille helt normalt. Ja, ikke sant. Altså, det er jo litt som å spille som normalt, bare at vi kanskje snakker. Ikke litt mer nå, vil jeg si, kanskje. Ja. Og så at vi må følge meg litt på chatten. For en gang skyld så klarer noen å si noen metret. Åh, det kommer metret forresten, Thomas. Oi. Men det er bra. Jeg er ikke så veldig flink til å si navn rett og sånn, så... Hva du mente, at de ikke klarer å si Hilde riktig, eller? Nei, chatten. Åja, sånn, ja. Tristen. Nå ble det faktisk feil, sorry. Tristen. Uff. Ja, nei, som sagt, jeg er veldig dårlig til å si noen, men til og med i feil klokke har rett 2 ganger i døgnet, så... Ja da. Ja. Feil veldig... klokke har rett 2 ganger i døgnet. Jeg gjør jo det da. Jeg gjør det. Oi. Så, jeg er litt som en ødelagt klokke, eller feil klokke. Ikke feil klokke, jeg ødelagt klokke. Klokke som har stoppet, mer sånn, ja. Ja. Sånn. Der, da mangler vi bare 7 stykker, så er vi ferdig med huset. Oi, oi. Der gikk jo veldig mye fort der inne. Japp. Ikke få 3 til å ramle på meg nå. Nei, jeg skal prøve. Jeg har ikke lyst til å dø igjen. Neste gang jeg er på PlayStation, så skal jeg sende deg bildet av området vi har... På CV'en der. Åh. Oh. Og så skal du få se hvor rart det er når det er så mye saker. Vi har gjort ferdig storyen, så du får jo ganske mye blueprints, vet du. Ah, du gjør det. Så vi har liksom en diger kirke her. Og ok. Og så er det sånn faktisk stor kirke med alter og alt inni. Ok. Og så er det en sånn sinnssykt høy sånn her, et sånn tårn på en måte. Ok. Der vi også har bygd en sånn her paraglider på toppen. Oh. Så når vi går opp på der, så kan vi hoppe utenfor plattformen, så kan vi fly over hele mappet, sånn. Ok. Så det,
Ganske Det snedig. hørtes ganske OP ut. Ja, det er ganske greit. Men når du er ferdig med main storyen, er det fremdeles kannibaler på øya? Ja. Ok. Ja, men det er jo for så vidt bra, da. Men det som er Det litt er litt gøy, da, for... at når du er ferdig med historien, så unlocker du creative mode. Ah, du gjør det, ja. Nå er det to kannibaler her. Oh. Derfor du har stengt... Åja, oh, ok. Jeg tror du hadde stengt det inn, og så... Hadde du forlatt meg her ute, liksom? De sprang sin vei. Nei, det er en her. En her, Hun står oppe på en stubbe. Han er litt redd. Ja, bare Push gå. Med seg. Ja, og Hilde er farlig. Mhm. Nei vel, greit. Å, hei, sant, hun slo... Sånn, hei. Åh, han ordner nesten sånn gråtelyd da når han var ferdig med han. Jeg har ikke så mye liv, jeg, men... Åja. Jeg trodde det var enda en kannibal som kom, men så var det du som kom springen. Ja, det var en her. Skal vi se om jeg må spise noe mat og sånne. Så jeg får litt liv. Skal vi se, pil og bue. Det har vært kjekt. Jeg bare brenner meg. Ja, da får vi skjelett, så da kan vi ordne oss armor. Jep. Det er en av de få tingene jeg er flink til i det spillet her. Det er å brenne lik. For jeg har ordnet meg en gigantisk farm full med felle. Ja. Så hver morgen så terger jeg dem, sånn at de får inn fellene mine. Yes, but that's neat. Pretty neat. Det er kjempekoselig, det. Skal vi se om jeg må ha tøg med. Det skal vel være noe tøg i campen her. Jeg blir med deg. For jeg tør ikke å være alene. Det er jo dag, Hilde. Å, men. De kom jo selv om det var dag. Skal vi se om vi har to tøg, sikkert. Ja. Nei, der fikk jeg. Crafted Oi. Bow. Sånn. Hun lager bue. Nice. Så skal jeg egentlig bare lage flammepiler. Så nice. Skal jeg ta hun der slemmingen som er nedi hula. Tentakeldame. Sånn, og så combine dem der. Sånn. Jeg lurer på, skal jeg bare gå ned og ta hun med en gang, tror jeg? Tja. Jeg skal hente meg litt mer dynamitt, da. Jeg kan bli med. Jeg føler meg trygg når jeg vet at det er du som skal gjøre alt arbeidet. Hvis jeg har en litt dårlig bue nå, så er det den jeg første buen, men... Ja, det går bra. Dette klarer du, Thomas. Ja, jeg håper det. Hvis ikke, så blir jeg ikke å komme og redde deg. Skal vi se. Jeg må springe en plass der hun ikke kan komme. Skal vi se, her er babyen. Men hvor er hun moderen den da? Se det. Jeg ser hun ikke herifra i alle fall. Nei, kanskje hun gikk ved henne på grunn av dere flammene. For jeg så henne heller ikke når vi sprang ut sist. Ja, nei, jeg så ikke heller. Så. Nei, jeg tror hun er borte. Skal vi se om babyen der brinner. Jep. Å, hei, Sande, jeg ble slått. Den er død. Yes, skal vi se. Håper jeg. Oh, det kommer en baby mot deg. Where are you, baby? Han... Oh! Han... Ok, han var under bakken, tydeligvis. Bare ta han, så skal jeg gå og se her. Oh my god, jeg kan halshugge dem.
Jeg plukket opp hodet hans. Det var ikke et pent hode. Det er ganske mange babyer her, da, som er litt ferdig. Ja. Tau, tau. Jeg tror ikke liksom overlevelses ration, tenkte jeg å si, er så veldig Nei, det så ikke sånn ut. bra. Nei. Spesielt ikke etter at vi har vært der og drept alle sammen. Men da er vi trygge når vi går ned her, da, for nå er jo hun bort. Jeg vet ikke helt hvordan, men det funka. For du kasta vel bare én molotov, gjorde du ikke? Jo, men Og den traff ikke hun i hele tatt. Nei, det var det jeg så, ikke. Så jeg Ja. begynte å lure litt hvordan hun hadde kommet seg bort. Kanskje hun egentlig er her en eller annen plass. Åh, hun er sånn usynlig. Hun ser bare på oss. Venter til Som en sånn ulv som bare venter. Åh. Yes. Kanskje sånn. Her er jeg. Det skal visst være litt sånn små ting og tang her òg. Det er jo hjelmen her, skal vi se. Litt plott og sånn, i alle fall. Det er noe kjekt å ha. En hjelm. Kan man plukke opp den? Nei. Å. Det hadde vært kjekt å ha en hjelm. Masse penger. Money. Hva som er videre bort igjennom her, da? Her kan du gå ganske langt innover, så du kan komme deg Å. til veldig mye forskjellige deler av hulene. Okay. Hva det er som er der, da? Det er ikke motorsag som er bortover. Koselig. Skal vi se, jeg kan dobbeltsjekke. Hente oss litt dynamite. Yes. Yes, please. Covered in blood, wash it off to avoid infection. Skal vi se. Åh, meds, det trenger jeg. Ja, det kan være kjekt å ha. Og her er det respawn jo pilene hele tida. Brusekjekt og teip og tau går. Ja, skal ta og drikke en bruse. Øksa kan vi få på nytt igjen. Oi, det er flere økser her. Ja, du kan bare én om gangen, vet du. Skal vi se. Å, det hadde vært kult å ha to økser, da. Ei i hver hånd. Ja. Skal vi se, vi er der. Da er det Skal vi se. Weapons. Axe. Skal vi se. Vi er der. Hvorfor kan jeg ikke se øksa her nå, da? Skal vi se. Skulle det vært noe å spise her, da? Ja, vi er nedi her nå, vi. Ja, det er katan. Nei. Nei, den får vi ikke tak i her. Videre her så får vi tak i Ja. Ja. Ja, for det her det, ja. For at vi må ha sånn hva det heter? Sånn som du puster under vann med. Ja. Dukkerutstyr, i hvert fall, da. Ja. Ja, videre her så er det bare tanker. Okay. Til det dukkerutstyret. Skal vi se. Men da har vi egentlig Jeg skal drikke en brus, så skal jeg ta med meg en ekstra.
Sånn. Det er lurt. Så kan vi egentlig bare go upstairs again. Ok. Det er sterke i armene, de som klatrer. Ja, det. Det er ganske sterkt haug òg, som ikke bøyer seg i hele tatt. Ja, jeg skulle nesten tro det var metall. Sånn brannmannsstang som er helt nødvendig. Det er derfor du bare kan liksom skjorte ned når du holder inn nei, skift, da, vet du. Var tilfeldigvis en sånn fjellklatrer som hadde med seg brannmannsstang som han satt ned her. Det er jo tydeligvis vært klatrere overalt her, så det Ja. er jo en flytende skalle. Her er jo til og Å med ja, nei, han hang i et tau, ja, ok. Det er jo til og med Jeg så flyt... bare Hæ? undersida, så. Til og med sånne flystoler inni hulene her. Ja. Halla, Sander. Hallo, Sander. Koselig å se deg her. How you doing? He, got him. Har du spilt The Forest, du, Sander? Oh, det er så mørkt her. Koselig er det. Plutselig så kommer det en eller annen sånn tentakelberte og bare hello. Det var liksom creepy, for med en gang jeg kom inn her, så kom det arm flygende. Koselig. Det er litt Det er dag ennå, tror jeg, for det er litt lyst oppi der. Ok, det er bra. Kan jeg si ja, det tror jeg, men det er lenge siden. Yes, it's fantastic game. Yes. Det lå en død fyr nedi her. Jeg tror det var flere som var døde nedi her. Jo, men sånn en som lå på ei sånn lita hylle. Vi kunne liksom ikke komme oss bort den. Men det som er spørsmålet, da, at alle de der babyene som ikke var i live nedi der, de store dungene der, er det mora som har tatt livet av dem sjøl, eller er det en sånn her skikkelig Rambo som bare har vært nedi der før oss og bare Det var et godt spørsmål. America, fuck yeah. Det er godt mulig, det. Eller så har de sulta i hjel. Det kan jo òg Ja. være. Kanskje før det flystyrten her, så var det lite folk å spise, da, vet du. Ja. Skal vi se. Så kan jo hende det er derfor. Skal vi se, jeg skal lage Hvordan i alle dager stenger jeg en dør? Av E. dere må se liksom på den. Ok, jeg fant ut. Wow, oi, oi, oi. Det her var fint. Sånn. Bålet er ferdig. Sånn. Du Eller slo skal døra i ansiktet mitt. Sorry. Sorry, not sorry. Se. Jeg skal steke kjøtt her. Ja. Jeg tror jeg òg har Jeg sitter råttent, da. Nei, det er fresh ennå. Jeg har en liten kjøtt jeg kan steke. Det For det. ser litt utrygt ut å ha bål her inne, da. Ja, det er kanskje litt sånn brennbart, det her huset vårt, men Ja. det er jo et videospill. Jeg liker òg at vi kan drikke vann gjennom gulvet vårt. Det er veldig praktisk. Ja, men du tar litt skade av det vannet her, da. Ja. Jeg går ut ifra det, så. Så det går an, men det er ikke helt trygt. Jeg kan lage en sånn Sånn som samler opp vann. Ja, sånn skilpadde skal det. Ja. Skal vi se noe. Det var altså der. Water collector. Jeg har ikke et skilpaddeskall. Har du et skilpaddeskall på deg? Ja. Jeg skal bare spise maten min først.
Var det meg eller deg som ugga seg, tenkte jeg å si. Det tror jeg var du. Ok. Ok, så jeg måtte bruke det tintray-greia? Ja, men du kan bare komme og plassere det på den her. Å, ja, selvfølgelig. Nei, du skal bygge Thomas. Sånn. Selvfølgelig. Det er Å, jo nå det blæs det mannfolkene skal gjøre. her. Kvinnfolkene skal være hjemme og lage mat. Nei, du kan ikke Og så skal mannfolkene ordne hus. Tror du ikke det? Å, søren. Jeg klarte ikke å hoppe den veien. Stenge vind ha for vinduet her, for det har vært så sola lyser rett i ansiktet mitt her. Skal vi se. Sol, hva er det for noe? Vi har litt sol på lekka. Det er sånn som er på himmelen. Ah, en sånn rund ting, er det ikke det? Jo, og så blir det litt lyst av det. Ah, ok. Skal vi se, får vi til å sove nå egentlig? Ja, vil jeg tro det. Ja, sett der, ja. We can sleep. Yay! Det er bra. Jeg er litt mer glad i dagen enn jeg er glad i natta i det spillet her. Så rart. Jeg Å, skjønner jeg er ikke. både tørst og sulten, ja. Skal vi se, jeg skal lage sånn skal vi se hvor. Sånn, jeg spiste tørka øgl. Det henger tørka øgl til her hvis du er sulten. Bare så du vet. Oi, det må være litt stiks til det der. Rette en stiks. Ja, men det går fort. Ja. Vi er jo to. Da er ingenting umulig. Vi samarbeider som et lag. Ja. Dreper tentakelmonster og... Skal slutte å snakke sånn. Det er jo hverdagen det. Å ja da. Vi er fra... Hverdags kos. Vi er fra samme plass her i Nord-Trøndelag, så det er vi vant til. Å, oh, yes. Masse kannibaler og tentakelmonster der, ja. Det, ja. Men sånn i formaten vår ser ut på lekka, vi setter opp sånne rabbit traps. Da må det ikke kannibalfelle, altså. Nei. Det er ikke, nei, ok. Det er ikke så ofte de eller tør å svømme over til øya. Nei, det er jo for så vidt sant, ja. Kanskje stein er litt kjekt å ha. Skal vi se, jeg skal bare sette opp, skal vi se. Sånn. Det er en god del kaniner her, da. Ja. Det er for litt snedig å sette opp sånn... Fella. Ja. Skal jeg prøve å skremme en rett inn i fella? Nå, det gikk ikke. Han vingla for mye sjø. Det bruker å ta litt tid noen ganger for å få dem til å gå inn. For jeg har satt opp sånn kaninfelle tidligere, og har aldri fått den eneste kanin igjen. Nei. Selv om det er tjukt av kaniner der. Vi vil se... Der, rock holder. Åh, ikke spring når jeg prøver å drepe deg. Der det skulle slutt. Ja. Åh! Stykke Sånn. ting. Nei, jeg tør ikke å følge etter han mer. At det er... Øgla. Øgla, ja. Jeg så en sprang forbi her nettopp i sted. De er bortpå, er du. Jeg ble redd, jeg så det ikke.
Og samle litt steiner og sticks. Ja. For jeg holder på å lage rock holder. Vel, jeg har en hel haug sticks. Ja. Bare ha litt stein så vi har klart. Streamen ser grei ut, eller på? Ja, jeg tror det. Det er bra. Sånn. Er det plass til flere? Ja da. Det er alltid plass til flere. Sånn, skal vi se. Skal jeg ikke donere litt? Å ja, det var bare plass til én til. Sånn, da er det vel fullt. Ja, men da har vi litt stein. Oi. Jeg hører noen. Ja. Oi, nå er det en sånn her En boss, en holdt sånn jeg på led ja, å sånn leder. si. Oh, nei. Hvis vi Men han først hadde litt mørk stemme. dreper han, så blir de kjempesur fremover. Vel, nå kommer de. Jeg stiller meg bak, tenker jeg. Det er ikke sikkert de angriper, da. Det kan hende. Kanskje de bare vil forhandle. Kanskje det? We give you 3 rocks if you leave us alone. Jeg tror ikke de skjønner engelsk. Jeg tror ikke de ville ha stein heller. Med en gang jeg sa det, så bare sprang han. Står bare og ser på. Nå kommer en igjen. Au. Skal vi se. Hvis jeg får spist litt mat før dere angriper oss. Au, han kommer. Nei, ok. Greit. Får jeg sette opp på stubben der. Å Gud, Thomas, ikke fær ifra meg. Jeg må ha litt mat før jeg dør her. Au. Ok, han slo meg først. Da er det greit å slå. Kjenner flere. Jeg kjenner jeg har spilt så mye Skyrim i det siste at jeg prøvde å shoute på han. Ja. Få Jeg slutt, prøvde da! å trykke på Z. Skal vi se. Uff. Kan bare brenne dem så vi får litt bein. Ja. Å, jeg glemte. Har du plukket opp de beina ifra før igjen? Nei. Å, da har det sikkert det spawna. Jeg glemte det helt, da. Når leder noe, hvor ble det han, da? Og det var ikke han med CD-platene. Nei. Jeg vet ikke, han har jo sprunget sin vei. Skal ikke jeg lage en sånn bone basket, jeg, sånn at vi så at det Det ikke er lurt. forsvinner. Så har vi det liggende. Yay. Sånn. Det Hva vi mange skal gjøre der, med da? hodeskallene? Skal vi se, det kommer jeg ikke på noe om det finnes sånn Jo, sånn lys selvfølgelig kan man ordne med det. Ja. Det er jo snedig å ha, da. Skal vi ha et lys inni huset vårt? Det kan jo være koselig. Hvis jeg klarer å trykke på rett knapp en eller annen gang. Der. Sett opp litt lys, satt med litt sånn ting og tang. Skal vi se. Sånn. Nei, har han vært feil vei? Ah, ja, fuck it. Han får bare være feil vei. Det går bra.
Det så ut som han skulle bli rett ved seg, men så bare, nei. Sånn har vi litt lys her. Her flere hodeskaller. Her en til. Skal vi se. Sett opp et utenfor hus her også. Jeg har plassert en her bortpå. Men det er sikkert greit med en og en. Ja. We need some lights. Oh yes. Det blir litt mindre skummelt når du har lys. Ja. Så jeg har ikke fått noe vann ennå. Det har ikke regnet heller da, så. Nei. Nei, man må nesten ha regn for å få til vann. Her er det virkelig livet, så kan jeg ha fått en god del regn for å si. Nei, regn, hører du. Vann. Ja. Bare regn da. Men jeg tror ikke vi trenger det helt da. Nei. Går jeg i springen i stedet for... Ja, det er for så vidt sant. Ah, kannibal! Ja, der ja. Han står og kikker på oss. Åja, kunne vi fått litt... Våre, så... Kunne vi fått litt bein? Jeg tror ikke han ville gi fra seg noe bein. Nei, han sprang bare. Han er ved an for å hente flokken sin. Mhm. Det er jo bra. Åh, jeg hører! De kommer. Der kommer den gående, ja. Skal vi se. Nå skal jeg ha det litt gøy her. Sånn, sånn, sånn. Skal du kaste TNT på han? Nei, skal vi se. Vent da. Oh. Han kommer nærmere, Thomas. Oh. Han... Han dødde jo med en gang. Ja, jeg traff den i hodet, vet du. Åja. Ja. Jeg husker ikke at det var sånn one-shot der med buen her. Nei. Nei, jeg tror jeg aldri har one-shotet en kannibal før. Men det er sikkert nei til det. Nei, det er greit det, altså. Skal vi se, skal jeg ta den fuglen her? Nei, den fløg sin ved den. Jopp. Du får prøve deg på øgle i stedet. Ja. Skal vi se. Det tror jeg er sikkert 500 timer ute i spillet, så fant jeg ut hvordan du sikter med buen her. Skal vi se. Der sitter en ful. Jeg traff en. Nice. Tenkte der en fugl for at jeg tar den i lufta. Oh my god. Skills! Yes. Det står en øglatt med stein bort på her. Det står en kanin her også, den sprang. Skal det er øglatt. Der, ja. Øgleskin kan du jo... Det står en kanibalatt med deg. Ja, jeg skal ta den. Nei, ikke spring! Ja. Ah, ja. It's okay. Ah, ja. You win some, you lose some. Yes. Skal vi se en fugger til. Har fella våres. Bekka. Ja, det kan hende hvis en kannibal har sprunget på den, for eksempel. Skjønner. Sånn, ja. Skjønn. Skal vi se... Det regner. Så jeg legger litt mer bein her. Rart ikke flere kannibaler her med tanke på at vi bor rettet med en av landsbyene deres, da. Ja. Nei, skal vi se. Skal vi se det. Sånn og sånn. Nei, what? Får du til å ta den her nå, Hilde? Ta... Ja! Sånn, ja. Kan du bare ta på den? Der, ja.
Kult. Så får vi sakte, men sikkert litt armor. Yay. Det er bra. Oh shit, hva har jeg spist der? Jeg Vet ikke. spist noen ting, og så bare, oh! Horten. Ja. Kanskje et kannibalhode eller noe. Ja, det kan gå til. Skal vi se her, hva er det slegge? Skal vi se, skal vi få tak i noe mer dyr? Ja. Vi har en kanin, da. Oi. Det var noe søt kaninlyd. Ja, jeg tok og... Dra knakken på den. Ja. Ja. Sånn, hang opp kaninen. Skal se, jeg går og ser... Vent da, jeg skal lage noe som skremmer... Zombiene litt. Zombier? Nei, kannibalene. Effigies heter det tingene. Nå ja. Kommer jeg plutselig på. Det tok litt tid. Vi ser. Kan jeg sette den der. Trenger en stikk. Vi ser. Sånn. Jeg har ordnet en stikk. Ok. Skal vi se. Bare bli her, så kommer jeg straks tilbake. Ok. Skal vi se. Skal jeg ha med en liten overraskelse. Ok. Det blir litt... vel koselig. Ja, vi er litt sånn skummel da, du, så vi trenger litt sånn skummel... En skummel pynt? Ja. Ja. Se. Jeg tar og steker litt mat mens jeg venter. Ja. Sånn. I'm coming home. Oi. Vi ser. Sånn! Ok, nå er jeg veldig spent. We are spooky scary! Very nice. Ja, jeg går ut ifra at det var en død haj du drept, tenkte jeg også. Jeg er jo ikke en levende sønn. Ja, nei, jeg negla og klør, kjempa livet. Åja. Oh, nei, den var ganske død. Ja. Å, fin da. Jo, takk. Blir de faktisk skremt av det, eller? Det vet jeg ikke. Jeg tror det er litt mer sånn trophy. Ja. Bare for pynt, liksom. Ja. Jeg vet ikke om de kannibalene vet hva en haj er, eller? Jeg vet ikke. Det er litt vanskelig å spørre dem, så... Ja, de er ikke så enkle å snakke med. Artig hvis det hadde gått og hatt en samtale med ham. Åh. Tror ikke han har sagt det. Sikkert ikke så veldig mye. Nei, det kan jeg hende. Åh, det kan legge sticks her også, ja. Åh. Kult. Skal vi se. My sticks. Åh, du kan legge døde lik på dem også. Ja. Ikke levende så lik, da. Levende lik, ja. Ja. Jeg tror da må du ta vekk det ene ordet. Ja, men jeg kalte det for døde lik, skjønner du, i sted, så jeg bare... Ja. En kanin! Hvis jeg trykker G, slipper den løs, da. Ja, du må trykke på høyre klikk eller venstre klikk. Jeg husker ikke hva det var. Venstre. Jeg føler meg så slem. Ja, lyden er litt fæl. Ja. Så. Hodet til kaninen ligger der. Skal vi se.
Vi kan jo leie kanin, da. Da liksom sånn der kan ha jeg kan sette en sånn har du hodet til kaninen? Ja. Har du i handa? Sånn, kan du henge den på der. Ja. Den synes så vidt. I vår verden er vi glad i kontrast, da. Ja. Så da ble det bare sånn. Ja, ja. Ja, nei, men det er fint. Han blir sikkert redd av det der også. Ja. Kjemperedd. Det får nå i alle fall haiet til å se enda større ut, da. Ja. Mm. Ha, jo, det ble faktisk litt større. Mhm. Skal vi se. Det ligger litt sånn tre her og der. Ja. Skal vi se. Vi har det ikke så rødt det her. Nei. Det... Vi tenker ikke funksjonalitet helt enda. Nei. Så... Overlevelse er tingen. Ja. Det som er så gøy, vet du, det er sånn her... Det er en ting, en litt sånn syk ting vi har gjort, det er at vi har tatt... Sånn som vi inngjæret, sånn beskyttelse, vet du, sånn her... Det som vi har liksom som en sånn port. Mm. Vi har det rundt hele området her. Oh. Det som er åpent her da, sånn cirka like stort som det. Så har vi liksom en landsby inni inngjerdinga da. Oh, det har vært episk. Mm. Men jeg tror det tar ganske lang tid, tror du ikke det? Jo, vi hadde sånn et par uker der vi satt liksom dag inn og dag ut og bygd. Ja, det kan jeg tro. Fordi vi er jo ferdig med historien, så det er liksom bare bygging og sånn som... Mm. Som du kan gjøre, da, skal du si. Det er jo byggingen som er koseligst, da. Ja, jeg synes det. Og hvis du får masse blueprints i tillegg, mm. Så er jo det kult på slutten. Skal vi se... Nei, stakkars kanin, sier Marius. Ja. Er han igjen der? Jeg føler meg slem. Han vil nå for alltid være sammen med oss her nå. Ja. På en pinne. På en pinne, ja. Ja, ja, men da. Han er trygger der enn å springe fritt rundt. Tror du ikke det? Jo da. Mm. Jeg tror ikke kannibalene blir å spise han i alle fall. Nei. Kanskje vi spiser han, men... men det er noe sånn. Vi blir sulten nok. Jeg tror vi heller tar haihodet fra hva alt er det. Ja. Selv om det er masse tungmetaller, så er det i alle fall mer mat i dem. Enn en liten kaninhode. Vi ser. Jeg tror jeg tok på meg noe jord. Jord? Ja, plutselig så hadde jeg masse jord. Ok. Thirsty, then I drink soda. Drikk vann. Nei, sånn tull. Skal vi se, har jeg kjøtt her, tror jeg? Ja, da. Skal vi se. Sånn. Jeg har lagt på to kjøttstykker her. Oi! Men det er bare fuglekjøtt, så jeg tror ikke det er så mye mat, ja, men... Nei. Ja, hvis du er veldig sulten, så kan du ta begge, for jeg har rimelig grei. Ja. Metthetsfølelse, eller hva man kan si. Ja. Nei, du fikk ikke så mye. Nei. Sånn, jeg fikk ikke fylt opp maten min en gang med begge to. Nei. Skal vi se. Skal vi sove, eller? Ja, tror du ikke det? Tror kanskje det er litt lurt. Ja. Sove tid. Jeg liker at vi har to sånne små puter, og så har vi søvig på noen magasiner her. Skulle tro at man har klart å få det til noe bedre seng, liksom. Litt vondt i ryggen, det... Mm. Det vi har jo masse løv, for eksempel. Ja. Oi. Skal vi se. Er det noe mat som er tørt her, da, tror du?
Jeg lurer på om den ene der var tørr. Ja. Det Jeg var tror en grunn. ene kanin er tørr òg. Så jeg tar den. Nei, jeg tok henne. Jeg kutta den. Sånn, skal vi Sånn. se. Jeg tror jeg skal gå meg en liten sånn jaktetur, jeg. OK. Skal jeg følge etter og holde med selskap? Jeg må snike meg selv, for at de springer så fort vekk. Skal vi se. Det er egentlig dumt å si at man skal ut på jakt, for da bruker man som regel aldri å finne noe. Yep. Oi. Her er det en kannibal som kommer springende. Jeg ser den. Hvis du bare kan stoppe, du, så kan jeg Den springer hele gjengen. Au. Oh. Hvis du kan stå i ro. Der står du i ro. Nei, jeg kjenner springende. Der, ja. Sånn, og så du. Spring for livet! Tar med han, og så legger han på bålet. Ja. Her var det en kanin som kom òg, ja. Ja. Du kan bare gå og springe i fella, du. Vi har en kanin i fella. Oh, jeg veit hva jeg skal gjøre med den. Take it down. Slipp den fri. Jeg tror du feila litt med det der 'slipp fri'. Jo, den er fri for smerte og alt, så. Jo da. Skal vi se. Nei, den andre kan jeg ikke. Så den har det bare bra. Skal vi se. Hvor ble den andre kaninen her, da? Det er en fugl jeg kan skyte. Sånn. Mista jeg pila, tror jeg? Nei. Skal vi se. Hvor er mat? Hvor er mat? Oi, shit. Jeg sprang kanskje litt opp i bålet. Ja, bare hiv deg i vannet. Ja. Det har jeg allerede gjort. Skal vi jeg ble se. Litt overivrig, så. Det var så mye bein. Var det deg jeg hørte noe, eller? Sikkert. Jeg kom kanskje springende selv da jeg kom på at du var på jakt. Ja. Nei, jeg trodde det var kannibal, sjø, for at det hørtes ut som den sprang sånn skikkelig sånn. Ja. Den sprang som en tulling, så jeg også stoppa. Skal vi se. Jeg skal bruke litt sånn. Ja. Vær så god her. Oi! Du ble nesten truffet av et tre. Oi. Tre. Oi. Ble det truffet? Nei da. Jeg bare så at du liksom sto sånn midt imellom to-tre som holdt på å ramle ned. Skal vi se, da. Det er bare å bygge sånne Skal vi se. Så det var den nye ziplinen? Nei, sånn for å ha trær oppi. Ja, sånn slede? Ja, eller så kan vi bare ha Sånn, ja. OK. Skal vi se, vi kan bare bygge Å ja, den var ikke ferdig ennå, nei. Vi kan ha sånn lagringsplass her. Ja. Sånn. Oh my god. Du kan stable dem? Ja. Hvordan i alle dager visste jeg ikke det? Ja, du får liksom ikke det hintet om det, vet du, så Nei. Men du må gjøre ferdig alle før du får lov til å legge noe i, eller? Ikke alle, men De som står oppå hverandre? Ja. Ah, OK. Skal vi se.
Sånn. Blir plass til litt trær inni der nå. Ja. Det må være tungt å springe med sånn to svære. Den var full, den, ja. Er det ikke plass til flere? Nei. Nei. Da må vi bare få tak i masse sticks, da. Det var så uvær. Vi er tydeligvis i Norge. Skulle nesten tro det. Fint vær, og så plutselig så bare nei, nå. Det er sånn det har vært her de siste 3-4 ukene, egentlig. Ja. Vi har masse hus å male, og så er det liksom bare ja, nei, i dag ser det ut som det er greit. Nei, ok, det regner i dag, ja. Nei, shit, what? Jeg gjorde det samme. Sånn. Sticks. Her er det masse sticks. Stikk. Samlesimulator. Det er jo basically det som er survival-spillet, da. Ja. Hvor mye loot klarer du å få tak i? Jeg syntes jeg hørte en kannibal, forresten. Ja, han står i ro der, så jeg skal ta han. Nei, ikke sp... Du skal springe akkurat når jeg får tak i buen. Ja, selvfølgelig. Kan jo ikke samarbeide, må du forstå. Jeg fikk tak i øgle, da. Ja. Next best thing, er det hva man sier. Jo. Sånn, hengte opp den. Ja. Jeg har litt mer sticks, tror jeg, som jeg kan bygge. Nei, det hadde jeg ikke. Nope. De blir vel kanskje ikke så glad for at vi liksom eksploderer skogen deres, heller. Nei, det kan meget godt hende. Tror ikke jeg ville vært så glad hvis jeg liksom har eid en hel øy og liksom dominert den, og så plutselig kommer det noen og bare ja, nei, la meg kaste dynamitt rundt omkring her. For her skal jeg bo. Det har vært ja, da har jeg vært sur. Ja, jeg tror jeg har vært det samme. Skal se, én stikk til. Se, der er en stikk. Nice. Sånn. Her er det masse trær. Oi, oi, masse, masse trær. Når du sa masse trær, så var det første jeg tenkte, å nei, han skal kaste dynamitt akkurat der jeg står. Det var en god del tre, men du mente tømmerstokkene, liksom. Det var ganske sjukt av dem, ja. Jeg kasta jo en fire dynamitt rett i der trærne var, vet du så. Ja. Alt datt jo ned. Ikke hva vi skal med alle loggen her, da, men Vi finner vel et eller annet bygg. Se. Åh, der skvatt jeg. Det var noen som flytta på et eller annet sånt i rommet ved siden av. ja. Det er skummelt. Ja, men det er sånn når du er så fokusert i et spill, og så plutselig hører du en lyd i virkeligheten, så blir det sånn, off. Det er enda verre hvis du er alene i huset. Ja. Å, Det har herregud. skjedd til meg ganske mange ganger at jeg har spilt skumle spill eller noe sånt, og så plutselig har huset knirka, eller et eller annet har ramla ned, eller sånn der. Og jeg bare
Jeg er alene i det huset her. Ja. Det liksom noen som har kommet inn, eller hva? Ja. Og så er det så typisk at det akkurat skal skje når du holder på med sånn skrekkspill eller noe sånt. Ja, ja, selvfølgelig. For det er jo selvfølgelig ikke bare at du legger merke til det bedre når du holder på med skrekkspill. Nei. Nei. It's an immersive game. Det får huset. Mm-hmm. Det er så, spiller så skummelt at det aktiverer ting i virkeligheten. Uff. Det, jeg tror ikke jeg har overlevd det, altså. Nei. Jeg prøvde å spille Outlast her for noen uker tilbake. Ja. Det var faktisk så skummelt at jeg ikke klarte å spille mer. Ja. Jeg streamet vel to ganger, og så bare sa, vet du hva, nei. Jeg vet dere elsker å se meg redd, men jeg kommer til å peste på meg ganske snart hvis jeg fortsetter, så det går ikke. Du skal prøve å streame sånn Resident Evil Biohazard i VR. Oh. Tingen er at jeg blir veldig fort kvalm til sånn VR-greier, så jeg tror ikke jeg kunne ha spilt det, nå ser det. Ja, nei. Jeg har blitt så dårlig når jeg sitter lenge i sånn... Mm. Jeg trenger ikke sitte så lenge der, men... Nei. Nei, men altså, visse spill faktisk kan jeg bli dårlig til uten at det er VR, så det... Ja. Et eller annet rart med øynene mine, tror jeg. Det er vel at jeg begynner å bli gammel. Jeg blir veldig dårlig når det er mye sånn her motion blur, når du snur deg sånn i spill. Ja, for jeg vet sånn som Fallout har jeg hatt litt problemer med. Skyrim også, tror jeg. Ja. Ja, Skyrim, det opplevde ikke jeg så veldig mye med, men det kan gå til, ja. Nei, men det er sånn, hvis det er lenge siden jeg har spilt det, så blir det sånn at det fort blir dårlig, og så går det seg liksom til. Ja. Så jeg vet ikke helt. Det er den mystiske greier. Så, jeg husker jeg prøvde å spille Borderland 2 en gang, og da ble det så kvalm at jeg bare måtte stoppe etter en time. Ja. Etter det så har jeg ikke prøvd det igjen. Men det har sikkert gått greit hvis jeg har prøvd dagen etter, liksom. Begynner å bli sulten. Skal vi se. Om noe er tørka. Den siste stativet våres ferdigstilt da. Er det kaninene der tørr eller ikke? I don't know. Ikke prøv. Jo da, den var tørr. Ja, la meg trykke på feil knapp, så jeg putter den i handen i stedet. Mm. Skulle ikke spise. Må bare ordne meg en sånn stickbag. Oh. Så at jeg kan ha masse sticks. Jeg ser masse yes. 20 sticks kan jeg ha på meg nå. Oh, nice. Jeg følger etter føglene. Jeg har lyst til å se hva de gjør. What they are up to. Yes. Plus, jeg liker veldig godt å få dere ding, du har funnet en ny art, ja. Eller hva de sier. Der. Ja. De blir ikke redde når du svømmer til dem, da. Nei, men de blir veldig redde når du går mot dem på land, i hvert fall. Ja. Jeg er gås. Hva du sa? Jeg er gås? jeg er gås. Og de får inn i... De får inn i bakken, de bare forsvann. Ja, det er de største fuglene der de egentlig ikke... Altså, det er ikke en... Det er ikke et fysisk dyr, vet du, så det er på en måte bare en sånn texture. Ja. Så de flyr jo bare gjennom alt, dem. Ja, de bare svømte gjennom alt, da, tydeligvis. Så det er jo fint. Det skal være en sånn texture start på dem her, så de kommer opp gjennom vannet. Oh. Nedi den dammen her. Hmm. Så her var det en sånn øgle. Så skal vi se om de har pil på buen.
Der stakk den. Ikke spring. Kom igjen, stopp, stopp. Det er ikke en hvor han sprang. Ja. Skal vi se hvor den ble nå? Oh, men det er øgle her borte da. Der er han. Ja. Der stopper han. Nei. Kanina her også. Å, heisan. Ja, det er bort med du, ja. Å, oh, det er en hjort her, eller rådyr her. Hvis ja, du går mot meg. Ja. Jeg ser den. Den stopper nå, tror jeg. Mm. Bomma. Japp. Yep. Jeg traff den, men den døde ikke helt. Nope. Ja, det er masse hjort der. Eller sånn rådyr, eller hva det er. Det er vel rådyr, tror jeg. Åh, skadeskyter jo bare de dyrene. Der var det et som datt. Der var to som datt, sånn. Åh, jeg får ikke tak i øgla. Jeg liker at de har kamera i munnen der noen til hodeskallene. Har de det? Ja. Veldig koselig. Skal vi se. Er du her i Hvor nærheten sprang? Nå? Her? Hei, ja, der er du. Vil du komme og ta det kjøttstykket der? Yes, please. Var det i hula bort på her, eller? Skal vi se, ja. Den er litt lenger oppi her. Ja, ok. Oi, er det kannibalen? Det kom masse creepy lyder der kom i skauen. Ja. Det er kannibalen som er på å springe rundt her. Ja. De er vel bare nysgjerrig. Vi skal også gå og henge opp til kjøttet her. Mm. Sånn. Har vi litt mat? Yay! Ingen kanine her, nei. Nope. Ikke noe kannibaler heller. Det er triste greier. Så, det begynner ikke å bli natt nå, nei. Nei, kanskje ikke. Nei, litt skumring, men... Åh, I need some food. Mm, eller i alle fall to ting som er tørt på dere drying racken våres. Vi har en øgel og en kanin, som jeg tror er ferdig tørka. Ja, jeg har spist litt ful der nå. Ja. Sånn. Vi ser. Det er ikke noe hvor det er pestregnet i det virkelige livet. Gjør det? Du slår mot taket. Her er det bare veldig oversiden. Hmm. Jeg tenkte liksom først det var datamaskinen min som sleit noe voldsomt, men nei. Det var bare regn. Datamaskinen som sliter sånn at det høres ut som det regner, ja. Ja, nei, det var motsatt heldigvis. Det regner så mye at det høres ut som datamaskinen sliter. Japp. Jeg bruker en gammel laptop så jeg til å se på streamen, sånn at jeg får med meg chatten. Den er vel sånn cirka 7 år gammel, tror jeg. Ja, den gaming-laptopen du hadde. Mhm.
Den funker til veldig light gaming, men veldig light. Nei, jeg bygde meg nettopp ny PC sjøl. Ah, nice. Alt er gøy med sånne ting. Ja, jeg kan veldig lite om sånn datamaskiner og sånn her da. Men jeg var med og bygde min datamaskin, faktisk. Det var ganske skøy. Skal vi gå og sove, eller? Jeg er kald og bløt, kommer det opp her. Da tror jeg det er lurt at vi legger oss litt. Ja. Oi. Begge trykt samtidig, vet du. Jep. Ja, vi kan straks sove. Tar og ordner bål her, så vi får varme oss litt, da. Ja, der forsvann jeg med en gang. Nei. Det er jo ikke det. Ja, nei, det er cold and wet greia der. Åja, jeg tror du mente på det. Jeg bare, nei, det gjorde du ikke. Ja. Hei, Anja Tristan. Ja, hallo. Velkommen tilbake. There we can step. Jeg liker at føtteren dine er sånn her gjennom gulvet, da. Ja, dine også. Det ser veldig bra ut. Synk litt i gulvet våre, sikkert. At nå er det vann her også. Ja. Drekk heller brus, jeg. Jeg er en sånn her sunn nerd, vet du. Ja. Ja, men det er sunt med brus. Å ja, da. Sånn, har vi fått i litt mat. Brus og øgel. Brus og øgel. Bra frokost, det. Det jeg bruker å spise til vanlig, det. Ja, det kan jeg tro. Er det noe annet hule vi bør ta, da? Skal vi se. Vi kan ta den, skal vi se. Så bare sjekke hvor den er hen. Og Tristan, cola er bedre enn Pepsi. Ja. Jeg kan drekke Pepsi også, men cola er best. Jeg synes Pepsi smaker litt sånn kunstig, på et vis. Yes, I agree. Det er jo kunstige søtningsstoffer, så det gir jo litt mening. Eller vanlig Pepsi, så har de jo sukker likevel, men... Jeg vet ikke, det er noe med smaken. Ja. Men så kjenner jeg også folk som påstår at de ikke kjenner noe forskjell på smaken, da. That is not... Jeg skjønner det ikke, men ja. Skal vi se, vi kan ta den der. Da må vi... Pepsi er godt på flaske. Kanskje på glassflaske kunne det vært godt. Ja. En sånn plastflaske, ja. Skal vi se, jeg bare var litt sånn retnings... Det blir da rett og slett mot her. Ok. Vi får se hvordan det her går. Blir vi å dø eller ikke? Det bør vi prøve å unngå. Jeg tror vi klarer det. Ja. We are strong independent women, sa nå. Oh yes, womens. Womens, ja. Skal vi se, jeg tror det er den jemte hula vi skal til nå, er det ikke det? Si det du. Jeg må gå dit og se, altså. Oi, det var noe som sprang i skogen, men det var kanskje en hjort. Nei, det er ikke en hjort. Det er to kannibaler. Skal vi se.
Jeg skal bare tenne på den pila her, så. Gud, kan du slutte å slå meg, så jeg kan slå deg? Hei, sann. Der, ja. Det var bra. Så han må forsikre seg om at han er død. Ja, han var ikke død han igjen her, i hvert fall. Nei. Så han lå der bare og flirer han, nesten. Ja. Skal vi se... Ja, for her er den landsbyen, skal vi se. Her står det kannibala også. Der tok jeg en. Hvorfor sto de som at de var liksom død? Sto og slapp av. Åh, oh, shit, oi. Jeg traff deg. Åja, oh, du gjorde det, ja. Jeg vet ikke, jeg tror ikke jeg tok skade til det. Ja, kom da. Din sopp. Han sprang sin vei. Å nei, han sprang ikke. Han ble forfristet. Han ville spise den døde kameraten sin. Ja. Det skjønner jeg godt. Skal vi se. Det skal jo være hule her også, skal det ikke da? Å, jeg har flere. Ja, mm. Nei, det bommer jeg mye her, ja. For jeg lurer på om det er grotte. Ja, her bortpå er deg. Ja. Der har jeg vært før. Men jeg vet ikke om jeg har fullført den. Jeg tror jeg kanskje bare har tatt delet av den. Ja, skal vi se. Dette er rett og slett hula natives. Skal vi se, native camp. For vi var der. Da fikk vi tak i den der, ja. Native camp. Så nå er vi rett og slett opp med cave. Hvilken cave er det der da, tror du? Er det... Vi kan jo gå ned og se, da. Ja, kanskje du kjenner deg igjen. Jeg husker ikke helt hva som var nede her, så. For jeg for ned i denne hula, og så ei hule til. Ok, vi er her. Da er det vel katana... hula, er det ikke det? Hmm. Så... Tenk på øksa og se litt. Ja. Jeg plukker litt lut i venstre. Ja. Det kan plukke i alle fall. Åh, oh, kompass. Ja. Og så et kart. Kart og kompass, ja. Der kartet fungert. Jeg hører også noen kannibaler. Og her er det... A jealous god punishes... Hva det står? Kanskje hvis jeg tar det frem. Punishes a parent's fault on the children. Det er koselig. Ja. Jeg er litt redd, Thomas. Prøv å se hvor det kompasset er han. Kompasset? Men det fikk vi jo her. Ok, vi er her nå. Skal vi se. Der er vi, og så går vi hit. Jeg lurer ikke at du ikke bryr deg om at de hyler som en tulling, liksom.
Ja, det går bra. Skal vi se. Hvor... Hva skal du si så? Ok, da vi inn her. Og her kan vi ikke få tak i noen ting, egentlig. Nei. Så egentlig så kan vi bare gå opp igjen. For at det er egentlig bare kompasset som er her. Ja. Har masse døde folk. Og masse døde folk. Men nå har vi jo kompasset, altså nå kan jeg, nå blir det mye lettere for oss å se hvor vi drar hen, siden vi har en retning å forholde oss til. No. De snakker til oss, Thomas. Jeg hører det. Det er en del utafor her nå. I alle dager. Han hoppa rundt deg. Det likte de ikke. Oi, shit. Jeg Au! Hva i alle har dager var det han hadde på hodet? Det kommer en bak deg òg. Å, enda flere! Jeg dør snart, faktisk. Skal vi se, jeg skal prøve å hogge dem her. Sånn. Jeg kan ikke gå inn i inventoriet mitt heller, så Nei, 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 hoi, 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 hoi. Skal jeg trykke restart, eller? Nei, jeg Nei. skal redde. Ja, OK. Jeg bare ikke bli tatt av det her zombiene her. OK. Tristan lurer på om vi liker sjokolade eller potetgull best. Ja, takk begge deler. Det er en veldig fin kombo, da. Ja, det er veldig godt sammen. Det er det. Men jeg tror jeg kanskje liker potetgull best. Har jeg liksom bare hatt muligheten til å velge én? Ja, det tror jeg òg. Nei, nå ble jeg òg tatt. Men det er jo bare å ta inn sisten der, så. Ja da. Det likte du ikke, nei. Så voldelig, vet du. Ja. Sånn, skal vi se. Herlighet, du har jo drept alle kannibalene her, du. Ja, det var bare det siste han som jeg hadde lite liv til å ta. Hvis jeg... Ok, nå kan jeg ta fram kompasset, da. Så ser jeg hvor vi går hen. Der er hula der, ja. Og så nå skal vi opp til cave. Skal vi se, vi skal opp til Cave 3, som da betyr at vi må gå rett sør for å komme til den. OK, det hørtes koselig ut. Så hvis vi går bare rett sør her nå, så Ja, jeg skal vi følger etter deg, jeg. Å, det flygende kofferter. Aldri feil med kompass. Nei, det er veldig greit. Se. Å, så sliten man ble. Ja. Bare stopp og gå litt sakte denne gangen. Jeg tenkte litt feil, jeg. Ja. Oppover på et kart er jo selvfølgelig nord. Herlighet. Ops. Å, Det du var er nå en bra flink. Jeg skal bare ta og få opp chatten her, sånn. Sånn. Ja, en liten menneskelig svikt der, det er lov, det. Ja da. Tristan mener at vi er like, vi tre. For vi kombinerer sjokolade og potetgull. Ja, men da er vi tre kloke individer, da. Oh yes. Så han skrev at vi må bli bedre kjent. Over ei skål Med med sjokolade sjokolade og og potetgull, ja. Ja. Sørlandschips har jo kommet ut med en sjokolade hvor det er chips i.
Ja, den syns Men jeg jeg syns faktisk ikke er god. Nei, den var veldig kjedelig, egentlig. Ja. Men ideen er god. Det er Ja. bare at jeg tror det skulle ha vært litt motsatt. Kanskje at det har vært mer potetgull og mindre sjokolade. Det skal de ordne, vet du. Det er et sånn der polyturmix som har en pose med sjokolade og nøtter. Oh, ja. Skulle vært en sånn liten sånn her Sørlandschipspose med salt, sjokolade og potetgull. Det hadde vært godt. Eller potetgull dyppa i sjokolade. Oh. Blir sånn Smash-lignende, ja. Oh. Ja. Bare med potetgull, liksom. Ja. Ja, vi er her borte. Nå er vi nærme der vi starta. Ja. Og det vannet der. Det vannet der er det vannet der, ja. Så vi Å, skal Smash er digg, da. Smash er nydelig. Bare synd det er sånn svindyrt. Ja, men det har gått ned i pris nå i det siste. Å ja, det har du. Ja, er det Cave 3 som er her, ja? Skal vi se. Jeg skal jo vite hvor caven her er. Skal vi Du se. skal jo vite alt. Du har jo spilt det her kjempemasse. Ja, se. Ja, jeg ser. Du vet alt. Sånn, går vi ned. Woo! Hurra! De er litt mer modige armer enn med de karene her. Skal vi se om det her er riktig cave, da, tru. Ser sånn ut. Sånn. Ja, for her er det bare én vei vi kan gå. Og det er Ja. tynn stripe bortover her. Vent da, what? Wait, what? Skal vi se. Jeg tror vi må Oh, her er noen tegninger. Har Timmy vært her? Ja, ser litt sånn ut. Skal vi se. Vent nå litt, nå er vi i cave 1, vi. Okay. Ja, da kan vi egentlig bare hente katanaen, da. Så har vi litt Kjekt. bedre beskyttelse. Ja, kjekt å ha. Vi bruker Discord. Vi er på min Discord og Oh snakker shit. sammen. Æsj, det er kannibaler her. Skal vi se. Jeg har én dynamitt. Som jeg burde ha tatt den store en der med. Jeg har mange dynamitter. Hvis jeg skal kaste den på han nå. Å ja, det er en stor en bortpå her. Og det er litt Ah! Enda et tentakelmonster. Jeg beskytter deg, Thomas. Ja, det er bra. Jeg holder på å Jeg prøver i alle fall, men han var veldig voldelig. Jeg tror han Oh har shit. spilt litt mye spill. Oh! Oh, helsa mi er jo Bare klatre ned til hauget igjen, du. Vel for seint. Men jeg tok en sånn helseting, da, akkurat før jeg Ja, jeg skal prøve å ta han her, da. gikk ned med han. Ho-ho-ho. Kom igjen, kan du si natta snart? God natt. Der, takk. Holy shit, det gikk mye piler. Jeg glemmer litt å følge med helsa mi, tror jeg. Sånn. Det står ennå noen å kikke på oss, da. Ja.
Skal vi se. Jeg skal ta meg av dem her nå. Åh, jeg litt sliten. De tre stykker her, så... Han ene så litt svidd ut. Ja, han ble litt forbannet. Ja. Åh, oh, de følger etter oss. Vet du, vi kan egentlig bare gå her da, så får vi hente... ...de katana. Skal vi se. Ok. Og da har vi i hvert fall godt beskyttet, for det er veldig... ...veldig bra mot sånne kannibaler. Ja. Skal vi se, vi skal bare følge veien her. Om jeg ikke husker helt feil. Ok. Det var en koselig vei det her, da. Ja. Jeg er spent på om vi kommer riktig vei nå. Ja. Here we go. Her er mye peng. Oh! Good, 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 good. Medisin. Her står det mat klar. Skal jeg spise maten? Ja, kan du bare gjøre. Brus. Så står sverdet... Du er fyr. Ja, så står katanaen i den fyren der. Oh! Snedig. Jaha. Så er bensin her også. Skikkelig koselig her, det er det. Ja. En hel høy klokke. Skal vi se, altså... Oh shit! Jeg gikk kanskje på bålet. Er det noe vann i nærheten? Nei, men du kan gå inn der og hente lommelykta. Ok. Jeg liker at det er masse bibler bort på her. Ja. Veldig koselig. Sånn. Her har vi lommelykt. Nice. Kanskje jeg skal... Og så bør jeg vel kanskje ta fram katanaen? Ja, så nå kan vi egentlig bare gå tilbake, ja, så kan vi hente motorsaga samtidig som jeg hulet litt lenger opp. Oh. For den er kjekk å ha. Motorsaga? Det er jo sånn, skikkelig sånn Left 4 Dead opplegg. Ja, og da går treren kjempefort ned. Oh, det tenkte jeg ikke på en gang. Tenk bare på kannibaler, nei. Ja, ja, de er veldig effektive mot dem også. Ja. Og det som er så snedig da, at når det kommer sånne tentakelmonster sånn, så kan du bare springe mot dem med motorsaga. Oh. Og så bare borre det deg gjennom, skal du si. Alla. Oh, nice. Vi skal bare dra vår vei. Skulle vi det, ja? Vi skulle ikke drepe dem, altså. Nei, kan jeg la han være litt av stund? Ok. Kan kose seg her alene uten det tentakelmonstret. Ja. Det blir noe kjedelig åt han. Ja, det er meningen, det vet du. Det er liksom straffen deres. Ja. Ja. De var så sint. Og når vi har motorsaga nå, så har vi jo en del ting, da. Har vi motorsag, tenkte jeg. Når vi henter den etterpå. Åja, når vi har det, ok. Tristan lurer forresten på om han kan bli med og spille en gang. Da kan jeg si at hvis du blir med på Discord min, så bruker jeg innimellom å spørre folk om de har lyst til å spille diverse ting. Så det er bare å bli med der. Jeg kan sende deg link etterpå. Å, oh, der kommer en dame.
Det var vanskelig, ja. Ja. Skal vi se. Det, jeg hører en til. Men jeg ser ikke noen. Nei. Skal vi se sør. Jeg Det ser blir masse kaniner, da. Oh. sørvest. Skal vi nå? Tar Ok. kompasset. Nei, nordvest, mener jeg. Nordøst, mener jeg. Ah. Wow. Jeg vet ikke helt om jeg stoler på dine evner med kart og kompass, altså. Ja, men nå opp og til høyre. Det blir nordøst, ikke sant? Ja. Ja. For øst er på høyre. For de har Ø i navnet sitt, sant? Akkurat nå så spiller vi The Forest. Som Yep. da er en sånn litt sånn ja, hva skal vi si? Litt sånn horror survival-spill. Ja. Overlevelsesspill med skumle elementer. You are cold and wet. Build a fire to get dry. Ja. Skal vi se. Nordøst, ja. Åh, blir så sliten, vet du. Ja. Oh, fired. Oh, masse kofferter. Den her som er så vanskelig å finne, den tror jeg. Vel, jeg begynner å fryse snart. Vi kanskje må ordne et lite bål. Ja, vi kan gjøre det. Skal vi se. Du eller jeg? Ja, du. Sånn. There we go. Det er rart vi ikke holder varmen når vi driver og springer som noen tullinger, liksom. Ja. Å ja. Jeg spiller egentlig kun CS. Egentlig. Bare CS, det hørtes kjedelig ut. Ja, det Jeg syns det er så bra. Ja, hva er sin smak? Jeg bruker å spille mye forskjellig, egentlig. Går Minecraft er jo en sånn ting som går igjen stadig vekk, da. Men Skyrim spiller jeg jo, Fallout 4. I går så spilte jeg Inside. Det er veldig bra. Det likte jeg jo veldig godt. Spilte du det Det ferdig? skal jeg. Nei. Nei. Oh, det er masse skilpadder her. Jeg hørte òg en kannibal, men jeg prøver å glemme at de er her. Vi må bare få lagt oss og sove, så det blir dag. Så det er litt lettere å se hvor vi går hen. Lettere å se kannibaler nå. Oh, jeg ser en kannibal. Han springer sin vei. Det går bra. Sånn. Sånn, ja. Skal vi ta han før vi sover, kanskje? Ja, skal vi se. Skal jeg teste ut katanaen her òg? Sånn. Tror han er død. Jeg hører ennå en kannibal. Jeg tenkte å si kabal. Jeg hører en kabal! Nei! Hun bare kjapp og så sov. Ja. Sånn. Kan jeg ramse opp noen spill jeg har? He-he-he-he. Ja. Vel, jeg har sånne 160 spill på Steam, da, så Jeg skulle til å si, hvor skal man starte? ja, det er liksom det. Men hvis du ser på YouTube-kanalen min, så ser du jo en god del av spillene jeg har streama i det siste. Men et par av de spillene som Søren, jeg har ikke noe mat, ser jeg nå.
Som jeg har prøvd det siste til, ja, som jeg har likt, er Night of the Rabbits. Og Inside har jeg ikke gjort ferdig, men jeg liker det veldig godt. Må jeg tenke. Among the Sleep har jeg spilt. Det likte jeg også. Ok, jeg får ikke tak i dere hersens øgle tingene, altså. Nei, det er så satt den til staking her, synes Å ja, nei, jeg drev og jakta øgletinget. Jeg får begynne å jakte fugler i stedet. Nei! Hvordan bomma jeg på den der? jeg. Skal vi se. Brus. Skal vi se, jeg må finne frem kompast. Jeg tørste i alle fall litt hjelm, men... Kan henne svelte i hjelm? Skal vi se. Hvor er denne hulen? Jeg kan jo spise kannibalen da. Skal vi se, der er vannet. Åh, endelig! Hæ? Jeg fikk drept en ting. En sånn øgle? Ja. Skal ikke hulingangen være her en plass? Ja. Ha det bra, Tristan. Koselig at du stakk inn, Jon. Ha det bra. For her er et stort vann. Ok. Vannet inne der. Sant! Da har jeg fått spist. Ikke det der blåbær? Jo, det kan hende det er veldig snedig med blåbær, for da slukker du både tørst og... Jeg skal være her en plass, altså. Der borte er du, ja. Så hula skal være oppi her. Ok. Skal vi se, der er den toppen der. Så det betyr at den skal være rettet med her en plass. Skal vi se, ok, nå er vi hatt med enden. Der er den toppen der. Som da betyr at den skal være helt ned med vannet. Oi, nå sklir jeg ned her. Jep. For her er elva. Rart, altså. Jeg var sikker på at... Skal vi se om jeg kan sende han Discord-linken. Det skal jeg gjøre ganske kjapt. Ja, så skal jeg prøve å finne den huleåpningen, da. Der er linken. Så får jeg springe etter Thomas. Etter at jeg har drept denne skapningen. Det er bare øgel, så det går bra. Skal vi se, jeg må kartlegge meg litt her. Skal vi se. Der er den der fjelltoppen. Den er der. Og så er det rett overfor. Det har vært ekko når du snakket nå. Ja, jeg har på... Jeg hadde dere... Hva det heter? In-game, tenkte jeg å si. Ja, walkie-talkie inn i hånda. Ja.
fjelltoppen. Og så rett ovenfor så er det bergene der. Og så er det lang opp... Vent, ja. Jeg hater når det blir sånn mind... Når jeg får helt sånn... Tåke, skal du si. Ja, mindfog, tenkte jeg å si, men... Ja. Hjernetåke. Hjernetåke. Ja, det hørtes litt rart ut. Det skal være oppe her en plass, altså. Er det liksom inn i berget, eller er det en sånn liten sånn haug, eller? Nei, jeg husker ikke. Skal vi se. Nei. Ok, nå står jeg her. Nå ser jeg på kortet. Nå står jeg her. Og så skal den liksom være... Ok. Nesten helt at med... Helt tatt med store innsjøen. Rett før. Åja, nå har jeg sett feil av, vet du. Jeg har fulgt den lille elva her. Det er den store elva vi skal følge. Ah, skjønner. Skal vi se. Ja. Her er det en liten knapp. Her, ja. Det skal vel stå inn i fjellet her nå. Ah. Skal vi se. Her er det en sprekk. Ja, der vet du. Ah, vanskelig å se. Ja, du får gå først. Oi, skal vi se om jeg må tenke på øksa her. Altså. Mm. Her var det i hvert fall helt mørkt. Ok, nå kjenner jeg meg igjen her, da. Sånn. Jeg vet ikke om jeg liker den plassen her. Nei, det er litt creepy her, men... Åh! Mm. Oh. Shit. Ja, stemmer det. Ja, må vi ha den klatreøksa? For å komme oss opp igjen, ja. Ja. Nei. Jeg prøvde meg på den klatreøksa en gang jeg datt ned og død. Det var... gøy. Skal vi se om det har vært riktig det her, for at... Skal vi se. Det var ikke her vi kom ifra, nei. Nei, ok, ja. Da er vi riktig plass, ok. For her må vi svømme. Mhm. Og så, når vi går den andre veien, så får vi denne biten. Ok. Men her kan du bare gå ned her, ja. Hmm. Og så skal vi ned denne her. Ok. Og da skal øksa ligge rett til venstre. Når vi kommer ned her nå. Ok. Skal vi se. Ja, det var mørkt. Jeg skal tenne på øksa. Synes jeg det gikk fort unna det der kloffen på øksa. Ja, jeg gjorde det. Her vet du, her er motorsaga. Jeg så jo hoppandes arm. Motorsag! Motorsag! Selvfølgelig sånn man sier motorsag, ja. Yes! Yes! Da lurer jeg på... Jeg ser lys og vann. Går grønt opp i taket. Skal vi se, for, ja, for at nå må vi få tak i den der, må vi få tak i den der klatreøksa, ja. Mm. Og den skal være
Å oh, Gud, hvor du... Å oh, ja, der er du. Jeg drev og fylte på batteriet, så jeg følte ikke med at du var gått sånn her kjempelangt forbi meg. Her på med sånne kannibaler her, ikke? Ja. Å. Oh. Her er det litt baby av. Å, oh, shit. De trenger vi ikke å bry oss om. Nei! Sånn. Og jeg ser ingenting. Nei, det kommer en fyr. Ja, han bare sprang igjen. Ja. En liten babby, den er død. Ja, han kommer. Han springer, og så snur han der. Rakkeren. Prøver liksom å få tak i en, men han er for rask for meg. Må vel, skal vi spreng her, tenkte jeg å si, eller? Jeg lurer på det, har du dynamitt? Ja. Åh, han der altså. Så irriterende. Ok, så jeg må light og så kast. Ja, her er det vel... Oh, yes. Yes, da det åpnet seg. Nydelig. Nydelig. Fan, det er et godt team. Oh, yes. Skal vi se, jeg vil ha lommelykta. Jeg føler meg ikke så trygg med bare den... Å, oh, Gud, du har gått enda lengre ned. Ja, det er bare to tøg rett ned. Ja. Der, vet du. Sånn. Ja, du så vakker ut med dere klærne dine, altså. Ja. Hinger på skuldra. Du så ut som en facehugger. Mhm. Skal vi se. Der har vi klatreutstyret. Ah, her har jeg vært før, ja. Åh, det står en fyr rett at... Det står to fyrer her, Thomas! Ja, jeg skal... Åh, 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 hjelp meg litt til det. Åh, ah. Oh, shit! De slår så mye, jeg får jo ikke lov til å liksom... Slå dem en gang. Ligger du også nede, eller? Nei, jeg er på tar han igjen, nei. Ah, ja. Det er bra jeg har med deg. Åh, oh, åh, oh, åh. Oh. Nå må jeg ikke bli slått en gang til, for da dør jeg. Jeg må bare vente til livet bygger seg opp litt. Ja. Åh. Spring, Thomas, spring. Jeg har kommet med henne. Det er bra. Sånn. Du har litt tid igjen, eller? På halv skalle, cirka. Ok, ja. Jeg kommer og tar dem nå med katanaen. Ja. Ja, nei, jeg fikk ikke inn et eneste slag. Han bare slo og slo og slo. Jeg skulle sikkert ha rygget da, vet du, men jeg var giret på å ta den. Sånn. Åh! Bare ta det irriterende babyen her også. Ja. Har du tatt klatreutstyret? Ja, den hakka. Det var ikke noe mer, var det? Nei. Så da kan jo, vi... Nå kan vi kanskje kikke på. Ja. I motorsag. Tingen er at jeg prøvde å klatre opp den veggen her og feilet hardt. Ja, skal vi se.
Så du klatrer bare rett opp, og så... Hva du gjør, liksom, tar du bare E? Ja, trykker E, og så klatrer du opp. Holder du inn igjen? Nei, bare trykk på E en gang. Så bare går du opp for å gå opp, skal jeg si. Så du... skjønner. Og så når du kommer opp der, så går du bare til venstre, sånn ja. Ok. Kan jeg ned nå, eller hvor? Jeg bare trykker på E. Sånn. Ok, for jeg trodde at jeg måtte trykke på E, liksom, hver av de gule tingene. Så ikke rart at jeg ramlet ned, da. Oi, det var flere, da. Ja, det var ganske mange. Da er vi leka oss der, jo. Jep. Ser du at lyset mitt er rødt? Nei, jeg ser det på streamen, da. Ja, det er blod på, vet du. Ja. Skal vi se. Der ble det bra igjen, tror jeg. Ja. Sånn. Utgangen skal være her nå. Ok. New animal discovered. Alle dager, hva slags dyr var det? Var det en Thomas, kanskje? Det var, det kan vi eget godt hen. Ok, så vi må klatre. Siste klatreturen. Nå skal vi bare opp og så til... Skal vi til høyre oppe her. Ok. Ok, nå skjønner jeg jo hvordan denne klatrefunksjonen funker, da. Da ble det plutselig mye bedre. Skal vi opp her, eller? Ja, det, hvis du bare klatrer litt ned og så trykker på E. Sånn. Ja, ok. freedom. Oh, yes. Det er masse hjerte som ligger. Ja, det kan hende. Jeg tror det var der, så. Men det er koselig, da. Jeg synes vi har vært flinke. Ja, vi har fått tak i mye, faktisk. Sånn. Det er så deilig å komme opp i sollyset igjen. Oh, yes. Og så står det fullt av zombier, hører du. Fullt av kannibaler der, og bare, hallo. Det har stått sånn 100 zombier her nå, ja. Det har vært koselig. Nei, skal vi komme oss hjem da, eller tilbake til huset? Ja, jeg tror det. Så, kannibaler! Skal vi se, jeg skal bare ta katanaen. Det er enda flere borte her, men det var bare han her som kom springen. Og der står jo sånne spider-dame nede, ja. Spider-dame? Spider-spoderman. Jeg ser ikke noe spider. Nede der, se. Åh, jeg fant masse piler. Åh, snedig. Jeg må se på spider-dame. Ser du noe der? Nei, jeg gjør ikke det. Men jeg satt jo ned alt. Hvis det er sant, så det er derfor. For så vidt, jeg streamer jo ikke, så jeg kan jo sette opp litt. Draw distance, ikke det? Ja, hun står rett nede, men jeg tror jeg bare går forbi her. Ja, der ja! Og du har bare sprunget fra meg, ja. Korslig. Sorry! Korslig med tentakel dame, da. But now I just want to go home. I'm scared. Yep. Det begynner å bli mørkt da. Mm. Det, du har sikkert sett det, men det er kannibaler borte her. Ja, jeg så det. Ja. Det var noen som sprang den veien her også, faktisk. Du får følge etter dem.
Vi må... Skal vi se, rekker vi å komme oss hjem før det blir natt nå, da, tror Hvis ikke, så får vi bare springe som noe vill menn i skauen. Det var bra du hadde dynamitt nå når vi var nede her. Mhm. Ellers har du hørt en veldig stor omvei. For jeg var tom. La oss bare gå og finne noe dynamitt. Ja, nei, jeg har hår da, jeg vet du. Jeg har ikke drevet å kaste dem på så mye tre og sånn, sånn som du har. Ja, nei, jeg bare perlmer all lista, vet du. Sånn, jeg kan stå og vente på det her da, sånn ja. Det var noe snilt. Jeg tror ikke det er sånn kjempelangt hjemme da. Håper ikke. Skulle se, hadde jeg ikke... Jeg har ikke tenkt på lys en gang. Jeg er tom for batteri, skal vi se. Se, jeg stopper faktisk å vente på deg her. Ja. Du derimot bare springer fra meg. Ivrig. Ja. Jeg har alltid hatt sånn zipline her fra oss hele veien hjem. Så. Åh. Det har vært herlig. Åja, vi var hjemme, ja. Ok. Åja. Da var det ikke så langt egentlig, da. Nei. Så da kan vi nå legge oss og sove her, og så se litt på det vi har fått. Så går inn bare på siden her. Får du det, da? Ja. Jeg prøvde i start, men jeg fikk det ikke til. Vi kan ikke sove inne, faktisk. Nei. Skal vi se... Åh. Jeg kan jo vise den frem etterpå, når det... Når det er dag, kanskje? En modlåta kan jeg kaste for å... Ha det litt gøy da, mens vi venter på at vi kan sove. Ja. Åh, det brann så godt. Ja. Det var godt og varmt. Kan jo for så vidt et, mens jeg... Jeg trykker alltid feil. Jeg har jo venstre klikket i stedet for høyre klikk. Ja. Jeg kan jo henge opp øgla mi. Til pynt. Og til tørk. Kan jo gjøre ferdig den her, så vi slipper at det står liksom på skjermen vår. Finn seks pinner. Hei! Sånn, skal vi se. Nå lager jeg noe gøy her. Ok. Bør jeg være bekymret? Er det dynamitt du kan klister på ting? Ja, skal vi se. Oi! Oh! Wow! Ja, det så veldig kjekt ut, altså. Veldig praktisk og sånn der. Ja. Mm. Da er jeg bare... Åh, jeg kan plassere det ned, ja. Altså. Det var vanskelig å komme seg inn når du prøvde å gå ut. Skal vi se... Kan bygge den siste, vet jeg. Åh, vi har en kanin, forresten. Jeg tar og slipper den fri. A canin? En kanin. Du slipper den fri, ja. Ja. Jeg lover. Han er kjempefri nå. Nei, I believe you. Mhm. Det er bra. Så... Kunne vi enda ikke søve, eller? Nei, det var litt igjen. Så jeg bare... Ja. Skulle gjøre noe produktivt.
Produktivt? Oss? Mm. Vel, vi har jo faktisk vært ganske produktive, da. Ja, vi har det. Vi har fått tak i en god del ting. Vært gjennom to, tror du det? Tre, faktisk. Tre? Faktisk? Ja, vi fikk tak i katanaen, og så vi har jo fikk tak i øksa, og så nå har vi fikk tak i klatreutstyret og motorsaga. Kart og kompass har vi også ferdig. Ja. Vi fullførte kanskje ikke noe hule, men vi var nå inne i hula og fant det. Ja, den her katana-hula har vi jo fullført. Mhm. Sånn, tenner jeg opp litt her. Og nå vi har fått enda en kanin. Slapp du fri den jo, eller? Ja, jeg tenker det. Ja. Du hørte kanskje? Ja, det hørtes ut som han var sånn, yay! Har han vært veldig glad for å komme seg fri, ikke? Ja. Mhm. Skal vi, da kan vi sove, faktisk. Ja, skal bare... la kanin fly litt. Sånn. Hei. Hallo. Sånn. Åh. Oh. Skal vi se. Jeg får bare svare på meldingen her, skal vi se. Ja. Sånn. Da må jeg prøve motorsaga, for det er alltid gøy å få tak i den. Vel, ja, jeg har også litt lyst til å prøve den. Men jeg skal gå litt unna heimen, sånn at jeg ikke hugger ned noe tre oppå noe til det vi har bygd. For det har jeg lært. Mm. Det var litt høy lyd på den motorsaga min nå, kanskje. Ja. Du må gå liksom langs treet, sånn. Skal vi se. Her blir sånn. Åh, oh, nice. Jeg likte det. Skal vi høgne små treet også? Kjup! Åh, oh, deilig. Mhm. Kanskje jeg må prøve meg på single player litt senere. Ja. Prøve å få tak i noe greier. Noe som jeg vet at hulen er ikke så skummel. Men det er sikkert mye skummelere med en gang jeg er alene, da. Ja, det er bare litt vanskeligere. I tilfelle du dør og sånn. Ja. Nice. Skal vi se, klatreøks og katana har vi fått tak i. Nice. Det er en kannibal her også som jeg skal teste motorsaga på. Oh! Ja, kom da! Kom med det pene trynet ditt. Ok, alle dager! Jeg sagde han i rumpa, sånn. Da er det du, er sant? Ja. Groteskt. Det er jo egentlig det, da. Du drept han tredje igjen, eller sprang han? Jeg så bare to, så jeg har drept bare en. Ok, ok. Vi må se. Må ha litt vann. Sånn. Kan vi drepe hverandre? Mhm. Come on! Jeg ser ikke ut som det går. Jo, det. Hei! Det kilet. Det kilet, ja. Ja, det gjorde det. En gang kan inn. Ups. Jeg har vært veldig glad for å få friheten sin tilbake. Mm.
Sånn. Bråka litt mindre med, med katanaen, da. Ja, det gjorde det. Aha. Nei, jeg lurer litt på om vi kanskje skal avslutte streamen her. Ja. Men jeg begynner å bli litt sulten og sånn i virkelig liv. Ja, samme. Jeg har spist så mye nå at jeg blir så sulten. Mhm. Men da har vi jo fått gjort mye, da. Vi har det. Så ikke, kanskje det har vært morsomt å prøve det igjen senere en gang. Ja, saven er enda bare åpen senere, så. Ja, jeg blir jo borte hele juli da, mer eller mindre, så. Ja. Blir vel etter det, kanskje. Ja, nei, det er bare å si fra. Jeg skal ikke formatere PC-en min her riktig enda, så. Nei. Så det er bare å si fra. Ja. Yes. Alright. Da får du ha takk for at du var med på streamen. Jo, takk for at jeg fikk bli med. Ja, det var bare trivelig. Åh, det var gøy. Ja. Ja, vi har faktisk fått gjort noe. Ja, vi har det. Ikke bare sosa rundt og bygde hus i sånne her 99 timer. Det er sant det. Uh-huh. Ja. Alright. Yes. Skal vi si takk for oss? Ja. Okay. Ha det bra. Takk for at dere så på. Ja, hei då.